Ja, god morgen alle sammen. Da er klokka mi passert 9. Da tenker jeg vi setter i gang. Mitt navn er Tarstein Olsen. Jeg ønsker dere velkommen til dagens kurs, som heter innføringskurs i anbudskonkurranser. Jeg skal ta en sånn kort introduksjon av meg selv. Mitt navn er altså Torstein Olsen. Jeg jobber som rådgiver og kursansvarlig i meg selv. Og når jeg jobber med kurs, så er ikke det nødvendigvis bare kurs for dere som er leverandører, men egentlig mest kurs for de av våre kunder, meg selv kunder, som er innkjøpere og oppdragsgivere. Grunnen til at jeg holder kurs for dere som er leverandører er at jeg har jobbet med offentlige anskaffelser i kommunal sektor fra 2005 til 2016. Innimellom der så jobbet jeg også litt som konsulent for leverandører for å bistå med å levere tilbud. Det er ikke noe jeg gjør nå lenger, men jeg har nå i hvert fall opparbeidet meg litt kompetanse både på innkjøpesiden og på leverandørsiden. Med stort og smått så har jeg ca. 200 anskaffelser med under beltet. Alt fra kontorrekvisitta og septikrenovasjon og konsulenttjenester, medisinsk forbruksmateriell. Ja, veldig mye forskjellig som foregår av innkjøp i kommunal sektor, hovedsakelig. Agendaen i dag består av fire punkter. Jeg skal ta en innledning først, og så vil mesteparten av kurset dreie seg om regelverk om offentlige anskaffelser. Vi skal snakke om ESPD. Hva er det for noe, og håper å si hvordan og hvorfor. Og så skal jeg demonstrere ESPD-skjema i Marcel. Jeg vet det er basert på tidligere kurs, altså nå gjennomfører vi kurs elektronisk eller på web. Tidligere så hadde vi det i type klasseromsundervisning. Og det er klart, da får man en litt annen type dialog med deltakerne. Og det var flere da som fortalte meg at de hadde meldt seg på kurset nærmest kun for å få en god forklaring på ESPD og alle disse spørsmål rundt ESPD. Blant annet dette med underleverandører. Når er man en underleverandør? Når støtter man seg på en underleverandør? Og så videre. Dette kommer vi grunnet tilbake til senere. Så hvis du sitter og brenner med sånne spørsmål, så går jeg ganske grunnig inn på det helt på slutten av kurset. Litt sånn praktisk info først. Vi har planlagt til varighet frem til klokka 12. Jeg tenker at 3 timer foran PC-skjermen er tilstrekkelig for de fleste. Og så skal vi legge opp til en 10 minutter pause, cirka hvert 50. minutt. Og så tar vi spørsmål og svar underveis. Jeg skrev med forbehold. Første kurset vi holdt sånn elektronisk, der hadde vi over 50 deltakere, så jeg tok et lite forbehold med tanke på at det kunne komme veldig mange spørsmål, og vi kanskje ikke rekker å svare på alle underveis. Og i dag er vi 26 deltakere, så et lite, ørlite forbehold med tanke på hvor mye vi rekker å svare på. Jeg skal prøve å svare på så mye spørsmål som mulig underveis i kurset. Så bruk den der Q&A-funksjonen og skriv inn spørsmålet ditt der, og så skal jeg prøve å ta det litt sånn underveis. Ja, da begynner vi rett på ta en liten innledning først med tanke på det offentlige anbudsmarkedet. Offentlig sektor i Norge inngår årlige kontrakter på 564 milliarder kroner. Dette er et tall som er hentet fra den gangen det het DIFI. Tar jeg ikke alldeles feil, så var de tallene kanskje fra 2018. Slik at det tar litt tid å innhente alle disse statistikkene selvfølgelig. Men dette er jo tall som øker for hvert år, så dette var tallet for kanskje 2 år siden nå da. Så i dag så skulle det ikke forundre meg om det kanskje snart begynner å nærme oss 600 milliarder kroner. Det er en stor kake. Det er mer enn 3000 potensielle kunder. Når jeg sier potensielle kunder, så betyr det virksomheter som er omfattet av det offentlige anskaffelsesregelverket. Alt fra kommuner, statlige foretak, helseforetak, det er kommunale virksomheter, små kommunale IKS-er,
busselskap, alle mulige slags sånne selskap som har hentet penger fra det offentlige, hvor mer enn 50% av kontraktsverdien offentlige midler. De underlagt regelverket om offentlige anskaffelser. Og hvis vi kikker på Dofin, bruker det samme statistikken, så viser statistikken det at ca. 16.750 konkurranser ble kunngjort på Dofin. Og det det som kunngjort på Dofin, og Dofin da den databasen for offentlige innkjøp, så vi kommer litt tilbake til det senere. Men det finnes jo også en hel del konkurranser som ikke publiseres på Dofin, hvor oppdragsgiveren har muligheten til å invitere leverandører direkte. Det kommer vi også tilbake til senere. Det en stor kake som skal fordeles, og dere som deltar på kurset regner med ønsker å få en bit av denne kaka, og da det jo viktig at man kan spille reglene. Hva det som skal til for å vinne? Hvordan skal du svare for å få lov til å være med i konkurransen? Eller hvordan skal du svare for å unngå å bli avvist fra konkurransen? Og ikke minst når konkurransen avgjort, er du i stand til å vurdere om innkjøpsprosessen har blitt gjort etter boka? Har tilbudet ditt blitt behandlet rettferdig? Og så videre. Så det mange ting som spiller inn her som det er viktig for dere som leverandører å kjenne til. Og så det jo en gang slik da, at det når vi snakker om offentlige anskaffelser og anbud, så det mange som automatisk også tenker mye dokumentasjon, tunge omfattende prosesser. Og det det ofte også, litt avhengig av hvor store konkurransen selvsagt. Men av den grunn så det nok også ganske mange leverandører som rett og slett ikke gidder å være med i det offentlige markedet, fordi at det såpass mye omfattende arbeid da, med selve anbudet. Og så det mange som føler at det en viss risiko å delta også, fordi at man tror at man kan bli avvist av det minste lille ting. Det nok i dag, jeg vet ikke om jeg skal gå så langt som å kalle det en myte, men i hvert fall hvis vi ser på anskaffelsesregelverket for litt over 3 år siden, snart 4, så var reglene mye strengere og helt annerledes enn det i dag. Så i dag legger regelverket opp til at innkjøperen i mye større grad kan avklare ting med leverandørene før man må gå så langt som å avvise. Så hvorfor skal man da ta på seg den jobben da, med å begynne å skrive anbud, innhente dokumentasjon og legge til rette dokumenter og så videre? Det jo slik at for mange virksomheter, mange sektorer, så den offentlige sektoren også en av de største kundene. Jeg kan jo nevne at i noen bransjer, medisinsk forbruksmateriell og den slags, så det faktisk en hel del firmaer som har spesialisert seg på en type produkt, en type produktsegment, og da det kanskje bare ett anbud hvert fjerde år som aktuelt. Vinner man ikke da, eller blir man avvist da, så det kroken på døra, og man kan egentlig bare finne seg en annen jobb. Offentlige anskaffelser også brukes gjerne av regjeringen og myndighetene til å utjevne konjunkturer i en viss grad. Vi ser jo det i disse dager, hvor den covid-koronasituasjonen vi i dag, da, så det ganske, i hvert fall helt i starten, så det veldig mange offentlige oppdragsgivere som fremskyndet en hel del investerings- og vedlikeholdsprosjekter. Vi så det både i min hjemkommune, hvor kommunen hadde planlagt en del vedlikeholdsprosjekter gjennom året, men da koronaen slo ut i midten av mars, så pøste de ut en hel rekke anbud for å prøve å hjelpe det lokale til over kneika. Så visste man jo ikke da hvor lang denne kneika ble da, for så vidt. Vi så det også i finanskrisen forrige gang, 2008, at det ble øst inn ganske mye offentlige penger for å dempe nedturen. For eksempel så endret de da rammebetingelsene for blant annet bygging av omsorgsboliger. Og det medførte i mange kommuner nærmest til en byggeboom, fordi at det var veldig mange kommuner som skulle nå plutselig begynne å bygge omsorgsboliger og forskjellige gjøre en del sånne tiltak.
Det jo så slik at med en, og når vi snakker om dokumentasjon, så det jo mange oppdragsgivere som stiller veldig strenge krav. Stiller strenge krav til kvalitetssystem, økonomi, nei, miljøledelsesystem og så videre. Og det betyr jo at hvis du har et, en offentlig kunde på referanselisten din, så kan det også gi gode referanser i det private markedet. Fordi at rett og slett du har bekreftet overfor markedet at du har, har ting på stell. Det også slik at det offentlige en sikker betaler. Ingen offentlige oppdragsgiver kan gå konkurs. Så har du først fått en kontrakt og oppdragsgiveren har bestilt, så kan du føle deg sikker på at du får pengene dine. Men du må som regel tåle litt lengre kredittid. Ofte så opererer man kanskje med, med 30 dagers kreditbetalingsfrist. Noen går så langt som å kreve fri leveringsmåned pluss 30 dager. Så det betyr jo da at det tar litt tid før du får pengene dine. Og så det dette med langsiktige kontrakter. Du får med en offentlig rammeavtale på for eksempel 4 år, så har du gjerne en 4-årskontrakt, og du kan forvente, at du får noenlunde jevn bestilling gjennom de 4 årene. Når det sagt, en offentlig rammeavtale varer som regel ikke 4 år automatisk. Man har gjerne en kontraktsperiode på 2 år, og så har man da ofte forlengelse i 1+1 år, for eksempel. Men skikker du deg ordentlig da i løpet av de 2 første årene, så kan du i hvert fall forvente i hvert fall, at, at kontrakten blir forlenget i 2 nye år. Det også slik at offentlige virksomheter, de, gjennom de kravene som stilles, så det slik at det også øker kompetansen hos leverandøren. Vi ser det hos oss i Mercell også. Vi opererer jo også i det offentlige markedet. Vi har jo egne folk som sitter og leverer anbud hele tiden. Og offentlige kunder, de stiller stadig nye krav, og det gjør at vi i stor grad også må skaffe oss nye støttesystemer, øke kompetansen hos de ansatte innenfor forskjellige temaer. Det betyr jo da at, firma som, sådan også har fått et, løft, rett og slett fordi at de offentlige kundene stiller nye, stadig nye og strengere krav. Så vårt råd, våg et tilbud til det offentlige. Det mange fordeler når du først kommer over de første kneikene med å utarbeide dokumentasjon, få systemet på plass, så det ikke så ille neste gang. Det gjør litt vondt de første par gangene, og så, går det litt går det greier etter hvert. Og det å skaffe seg litt kompetanse innenfor offentlige anskaffelser, slik som dette kurset her blant annet, men det også en hel rekke ressurser tilgjengelige på nett, blant annet fra anskaffelser.no, hvor det ligger ganske mye, informasjon som er, aktuelt. Ja, da dykker vi inn i regelverket i offentlige anskaffelser. Så hvis du ikke har funnet en kopp kaffe enda, så, så burde du ha gjort det. For regelverk jo ofte litt, tørt. Men i vår verden så det desto viktigere. For regelverket det som styrer alt som av offentlig innkjøp. Hvor kommer disse reglene vi har fra? Jo, regelverket for norske anskaffelser, i anskaffelser som skjer i Norge, de regulert gjennom, lov om offentlige anskaffelser, og kommer litt tilbake til det senere, hvilke forskjellige forskrifter som gjelder, men i stor grad så det lov om offentlige anskaffelser som ligger til grunn, og det også innført, de norske reglene jo da harmonisert med det felles europeiske regelverket. Dette EØS-regelverket det stammer altså fra det såkalte håndhevelsesdirektivet i EU, og alle landene som er forpliktet til å opprettholde dette håndhevelsesdirektivet, Norge jo det gjennom EØS-avtalen. Da dette håndhevelsesdirektivet ble lansert, så ble hvert land pålagt å utforme sine egne nasjonale regler for å håndheve dette direktivet. Så det var ikke også slik at
EU skrev en regeltekst som de sendte til Norge, slik at de skulle oversette den. Det som skjedde var at vi fikk dette håndhevelsesdirektivet, og så måtte hvert enkelt land da utforme sine egne regler for å opprettholde, for å oppfylle dette kravet, dette direktivet. Sånn at de norske reglene, gjennom forskrift om offentlige anskaffelser og så videre, de da Norges implementering av dette direktivet. Og formålet er jo å sørge for at det et felles regelverk i hele EU, i hvert fall ganske likt regelverk i hele EU, for da å samordne fremgangsmåten for hvordan de offentlige gjennomfører anskaffelser. Slik at en leverandør i Sverige, Danmark, Norge, de skal behandles likt på tvers av landegrensene. De skal kjenne reglene sånn i det store og det hele, slik at man kjenner seg igjen i regelverket i de forskjellige landene. Norske bedrifter er jo da sikre adgang til et større internasjonalt marked, og i mange bransjer så er det høyst aktuelt. I andre bransjer igjen så gir det kanskje en litt ikke alltid like ønsket effekt, nemlig at utenlandske leverandører er sikret tilgang til det norske markedet. Slik har vi jo sett det i byggebransjen nå etter hvert. Det at de forskjellige landene har litt forskjellig implementering av regelverket, det, altså, hovedtrekkene er jo like, men hvis vi ser på forskjellen mellom Norge og Sverige for eksempel, så er det slik at i Norge så sier reglene at en konkurranse over den såkalte EØS-terskelverdien, så skal leverandørene fylle ut et ESBD-skjema, altså egenerklæringsskjema. I Sverige så sier reglene at oppdragsgiver kan så sier reglene at oppdragsgiver kan ikke kreve at leverandøren skal fylle ut ESBD-skjema. Det litt sånn forskjellig implementering av reglene. Så det er ikke 100% likt. Så hvis du deltar i en konkurranse i Sverige over EØS-terskelverdien, så det ikke dermed sikkert at du må fylle ut ESBD-skjema der. Du kan jo også tenke litt som så at hvilke konkurrenter vil du få i en EØS-konkurranse? Dersom konkurransegrunnlaget, altså dokumentasjonen i anbudet, er på engelsk, så vil det gi en ganske sterk indikasjon på at oppdragsgiveren også venter tilbud fra utlandet. Både sykehussektoren, forsvaret, politiet og en del sånne store aktører, de har gjerne også ofte internasjonale leverandører. Ja. Og så er det dette med lover og forskrifter og regler. Hvor er det de kommer fra? Eller hvor er de, håper jeg, sanksjonert? Det som styrer det hele er lov om offentlige anskaffelser. Og til slike lover så følger det ofte en del forskrifter. Og blant annet den såkalte anskaffelsesforskriften, eller forskrift om offentlige anskaffelser, altså bare kalt FOA på stammespråket. Det er de reglene som gjelder for det vi kaller for klassisk sektor. Altså sykehus, kommuner, statlige virksomheter, interkommunale selskaper og så videre. De er underlagt den såkalte anskaffelsesforskriften. I aller fleste, jeg vet ikke om jeg har noe prosenttall på det, men vil jeg tippe at kanskje 90% av alle anskaffelser i Norge, de er underlagt denne FOA-anskaffelsesforskriften. Og så har vi det som kalles forsyningssektoren. Dette er offentlige virksomheter som driver med en forsyner, driver med en annen form for forsyningsfunksjon. Det kan være det som energiutvikling, energiproduksjon for eksempel, utvinning av olje, offentlig transport og posttjenester og den slags. Altså virksomheter som forsyner samfunnet med en eller annen tjeneste eller ja, er noe gode, for å kalle det det. Og så har vi anskaffelsesregelverket for forsvaret, såkalt ARF. Og det er da alle etatene som er underlagt forsvarsdepartementet, for eksempel forsvaret, forsvarets forskningsinstitutt og forsvarsbygg og forsvarsmateriell, de følger regelverket for forsvaret, altså det såkalt ARF. Og så har vi forskrift om forsvars- og sikkerhetsanskaffelser, også forkortet med FOSA.
Det gjelder kjøp av militært materiell. Det betyr I praksis anskaffelse som krever tilgang til informasjon som gradert I henhold til sikkerhetsloven. Konkurranser som gjennomføres etter FOSA, de vil ofte ha en del spesielle prosedyrer. For eksempel så kan det være at du må for å få tak I, eller for å kunne lese anbudsdokumentene, så må du kanskje reise til forsvaret. Du kan bli stengt inn I et rom, hvor man legger igjen mobiltelefon og elektroniske dokumenter utenfor rommet. Så må du sette deg ned og lese dokumentasjonen, gjøre notater, dra tilbake til kontoret, skrive tilbud, reise til forsvaret og levere tilbudet over disk, holdt jeg på å si, I papirform. I alle andre konkurranser så legges dokumentene ut på nettet, så kan lese de der, men på FOS-anskaffelse så kan det kanskje være spesielle prosedyrer som gjelder da. Vi kommer til å konsentrere oss først og fremst om anskaffelsesforskriften I dag, blant annet fordi at det den strengeste av de alle. De andre forskriftene de har en del litt sånn, ja, kaller det litt sånn rundere regler, knyttet blant annet til prosedyrer. Prosedyrer altså begrep vi kommer tilbake til senere. Men anskaffelsesforskriften altså den strengeste av de fire forskriftene. Og forskriftene de har sitt grunnlag I lov om offentlige anskaffelser, og lov om offentlige anskaffelser har noen helt grunnleggende paragrafer, blant annet paragraf 1, som sier noe om lovens formål. Og den sier at loven skal fremme effektiv bruk av samfunnets ressurser. Det betyr at den offentlige virksomheten skal sørge for at anskaffelsen gjennomføres effektivt, både for tilbydere og oppdragsgivere, og også med en tilstrekkelig grad av sikkerhet for at man velger den beste løsningen, som det heter. Så her skal oppdragsgiver velge kreve dokumentasjon, velge prosedyrer, velge fremgangsmåte, på en måte som gjør at man bruker minst mulig ressurser, både på innkjøpesiden og på leverandørsiden, samtidig som man sørger for at man velger den beste løsningen. Det skal også bidra til dette, som står, bidra til at offentlige opptrer med integritet, slik at allmennheten har tillit til at offentlige anskaffelser skjer på en samfunnstjenlig måte. Og der det jo en del grunnleggende prinsipper som på en måte skal bygge opp under dette med integritet da. Vi har også lovens paragraf 4, som inneholder de grunnleggende prinsippene. Altså disse grunnleggende prinsippene I paragraf 4 I loven, det du kan gjerne kalle det ryggraden I hele anskaffelsesregelverket. Disse grunnleggende prinsippene, det altså prinsippet om konkurranse, likebehandling, forutberegnelighet, etterprøvbarhet og forholdsmessighet. Og når det gjelder kravet til konkurranse, så ligger det implisitt her at oppdragsgiveren skal altså forholde seg til at det skal ligge I ryggraden til innkjøperen, at det finnes flere leverandører som kan levere det de ute etter. Kravet til konkurranse, det betyr ikke nødvendigvis at det skal være en åpen konkurranse fra første krone. Nå reglene utformet slik at de regulerer dette ganske, ganske greit ved det som kalles terskelverdier, som vi kommer tilbake til litt senere. Og så dette med likebehandlingsprinsippet. Det betyr at, og dette med likebehandlingsprinsippet, det gjelder altså I hele anskaffelsesprosessen, både altså helt fra forberedelsen av konkurransen gjennom Ja, for eksempel en dialog. Oppdragsgiver kan ha en dialog med leverandørene mens de utformer konkurransegrunnlaget og kravspekk og så videre. Da skal oppdragsgiveren også sørge for at det foregår en eller annen form for likebehandling. Ved utforming av krav, man skal ikke opprette og utforme krav som favoriserer spesielle leverandører. Det samme gjelder ved vurdering av kvalifikasjonskrav. Har man satt et kvalifikasjonskrav, så skal leverandørene vurderes likt på disse kvalifikasjonskravene. Det samme gjelder ved evaluering av tilbudene og også ved gjennomføring av forhandlinger. Og med likebehandling så legges I de prinsippene så legger det da at like situasjoner mellom to forskjellige leverandører skal behandles likt. Så dersom
en leverandør har svart litt ufullstendig på et kriterium, for eksempel, og en annen leverandør også har svart litt ufullstendig på et kanskje et annet kriterium, så det to situasjoner som skal behandles likt. Da må oppdragsgiveren vurdere om man skal be leverandøren om å supplere med ny informasjon, eller om begge leverandørene skal avvises. Så altså krav til likebehandling. Og så dette med forutberegnet. Oppdragsgiver skal behandle tilbudene slik at det oppgitt i konkurransegrunnlagene, konkurransedokumentene. Det betyr at man kan ikke velge å sette et side eller overse for eksempel et minimumskrav i kvalifikasjonskravene, bare fordi at man gjerne vil ha med akkurat den leverandøren. Kanskje tilbudet fra en spesifikk leverandør fryktelig billig, men så skårer han ikke, så har han kanskje ikke, kanskje ikke fullt kvalifisert, kanskje han ikke har god nok økonomi. Ja, da betyr det at kravet til forutberegnelighet, hvis oppdragsgiveren da har satt minimumskrav til for eksempel økonomi da, i konkurransegrunnlaget, ja, så kan ikke oppdragsgiveren bare se bort ifra dette minimumskravet, fordi at tilbudet var veldig bra. Da skal leverandøren eventuelt avvises. Og så det dette med etterprøvbarhet. Det betyr at alle de vurderingene og beslutningene som oppdragsgiveren, innkjøperen, har gjort underveis i prosessen, de skal dokumenteres på en sånn måte at, ja, reglene sier at de skal dokumenteres på en måte som gjør at en tredjepart kan vurdere i etterkant om ting har gått riktig for seg. For eksempel i en klagesak eller en rettsak. Det kan også være at en leverandør ber om innsyn eller klager, så skal oppdragsgiveren da ha ført en protokoll og notert ned ting som har foregått underveis, slik at man faktisk kan vurdere om ting har gått etter boka. Det kan jeg nevne en sak fra Stortinget. Det er jo litt interessant at Stortinget også gjør tabber inn i det. Dette var helt spesifikt i anskaffelsessammenheng, selvsagt. Stortinget de hadde et stort etterslep av kontrakter som de måtte legge ut på anbud. De hadde ikke ansatt nok folk til å kunne håndtere det selv, slik at de måtte da ha et konsulentfirma til å hjelpe seg med å gjennomføre anskaffelse for dem. Sånn at de la ut en konkurranse, anbudskonkurranse på Doffin, hvor de inviterte til en rammeavtale for å gjennomføre anbudskonkurranser. Det blir sånn meta-konkurranse, kan du si. Der hadde de et tildelingskriterium, hvor leverandørene skulle beskrive ytelsen, altså beskrive den tjenesten de leverte, pluss at de ønsket å ha møter med konsulentene, og de ønsket da å danne seg et såkalt helhetsinntrykk av leverandøren underveis til dette møtet. Og de gjennomførte intervjuer da, selvsagt, og leverandørene deltok på intervjuene, de gjorde så godt de kunne, og da tildelingsbeslutningen kom, så var det jo selvfølgelig en leverandør som klaget. Her det jo... Deltakerne i denne konkurransen jo selvfølgelig eksperter på anskaffelser, så de brukte jo all den kompetansen de hadde. De klagde til KOFA, og KOFA begynte å spørre, ja, hvordan står det til med referater fra møtene, intervjuene dere hadde? Og da måtte innkjøperne erkjenne det, at nei, de hadde ikke gjort noen notater under møtet. De hadde ikke noen referater. De hadde bare satt på en måte bare med sine personlige vurderinger. Og da konkluderte KOFA med det at når det ikke var gjort noen referater under møtet, så medførte det et brudd på regelverket med hensyn til krav til etterprøvbarhet. Så alle ting som foregår i konkurransen som avgjørende for valg av leverandør, det skal altså dokumenteres skriftlig. Og så er det dette med forholdsmessighet. Dette er et veldig stort tema som dekker veldig vidt. Fordi at det dreier seg om både hvor stor dokumentasjonsbyrde legger oppdragsgiveren på leverandørene, hvor strenge krav stiller man, hvor mye dokumentasjon skal sendes inn. Men det sier også noe om
hvor stor evalueringsbyrde oppdragsgiveren pålegger seg selv. Jo mer dokumentasjon du etterspør, desto mer jobb blir det å gå gjennom dokumentasjonen. Og ved å kreve at det skal være forholdsmessighet i offentlige anskaffelser, så henger dette kravet sammen med at dette grunnleggende formålet som vi pratet om før i dag, at loven krever at samfunnets ressurser benyttes på en effektiv måte. Så dette er et stort tema, og det er en sak som florerte i rettsvesenet, både i Norge, men også i Europa her for litt siden, frem til like før jul i fjor, som gikk blant annet på dette med forholdsmessighet, med tanke på dokumentasjonsbyrde og så videre. Og så er det dette med krav til kommunikasjon. Det gjelder først og fremst for forskrift, altså FOA, altså anskaffelsesforskriften del 2 og del 3, hvor det skal kreves at all kommunikasjon skal være skriftlig. Det kreves også at alle skal ha lik informasjon til samme tid. Det betyr i praksis at når oppdragsgiveren sender ut ny informasjon som er viktig for alle leverandørene i konkurransen, så skal det sendes til alle leverandørene, og det skal gjøres samtidig. Når oppdragsgiveren har valgt leverandør, da skal alle leverandørene ha informasjonen om dette til samme tid. Det skal også være krav til skriftlighet. Det betyr at all kommunikasjon skal være skriftlig. Nå skal man ikke nødvendigvis utlede fra det at det er fullstendig forbudt å ta telefonen og ringe. Det betyr jo at altså, muntlig kommunikasjon det tillates selvsagt. Men det er da viktig for oppdragsgiveren, med tanke på dette med etterprøvbarhet, som vi pratet om i stad, at innkjøperen eller oppdragsgiveren da skriver et referat, hvor man på en måte da har et sammendrag av hva man prater om. Sånn at hvis du lurer på noe i en konkurranse, så det er ikke forbudt å ta opp telefonen og ringe, men det kan godt tenkes at oppdragsgiveren sier at greit, spørsmålet ditt er godt, men du må stille det elektronisk skriftlig for at vi skal behandle det. Det er også krav til at alt skal loggføres. Det betyr at all kommunikasjon det skal loggføres i et system. Og det er også krav til, ofte virksomheter også krav til dette med arkiv. Da. Alt skal arkiveres. Og dette med loggføring, der har alle de KGV-systemene som finnes på markedet i dag. Vi kan jo nevne KGV, det står da for konkurransegjennomføringsverktøy, for dere som ikke vet det. Og Mercell er ett av de tre viktigste KGV-systemene som finnes i dag. Vi har Mercell, og så har vi EU Supply, og så har vi Visma Tensign. Det er de tre største. Alle har egen funksjon for kommunikasjon. Og jeg anbefaler på det sterkeste at dere bruker de kommunikasjonsfunksjonene som ligger i KGV-systemet. Nettopp på grunn av dette med loggføring. Når du sender inn spørsmål i KGV, i Marcel for eksempel, så er det ingen andre enn oppdragsgiver som kan se det spørsmålet du sender inn. Men da vet du i hvert fall at spørsmålet ligger i systemet. Det ligger ikke på e-post et eller annet sted. Det ligger i systemet. Det blir ikke borte i spamfilter og så videre. Det er viktig å huske at det er ingen andre enn innkjøperen da, som ser spørsmålet ditt. Jeg anbefaler også å stille spørsmålene i god tid. Det er mange ting som frustrerer innkjøpere, men en av de tingene som er litt frustrerende for mange er at det ofte dukker opp spørsmål rett like før tilbudsfristen går ut. Så det å stille spørsmål i god tid, det er viktig. Det er også krav til anonymitet. Det betyr at når du stiller et spørsmål, så tilbake til dette med at alle skal ha like informasjon til samme tid, så er det viktig at oppdragsgiver bruker funksjoner i systemet for å sende ut ny informasjon.
Og da sier kravet krav til anonymitet betyr da at innkjøperen må sørge for at den som stiller spørsmålet ikke kan identifiseres. Og i den forbindelse så og det altså oppdragsgiveren da som må sørge for at dette kravet oppfylles. Så når du stiller spørsmålet så må oppdragsgiveren hvis oppdragsgiveren må da vurdere hvorvidt spørsmålet stilt på en måte som gjør at spørsmålstiller kan identifiseres. Og i så fall så må oppdragsgiveren omformulere spørsmålet slik at anonymiteten ivaretatt. Men mange andre leverandørers erfaring, vår erfaring også, at det ikke alle oppdragsgiver som like flinke til å sørge for at det kravet oppfylles. Så vår anbefaling at når du stiller spørsmål til oppdragsgiveren i en konkurranse, så prøv å formulere det på en måte som gjør at spørsmålet fremstår som mest mulig anonymt. I den grad, så i den forbindelse, altså på grunn av at vi gir det rådet på grunn av at det ikke alle innkjøpere som like flinke til å sørge for at spørsmålet anonymisert. Ja, det var litt sånn kort innledende, og jeg har allerede kastet ut et begrep som kalles for terskelverdi. Og nå skal vi komme litt nærmere inn på dette. Forskriften, altså forskriftene. Alle forskriftene delt inn i forskjellige deler. FOA, altså forskrift om offentlige anskaffelser, vel den som har flest deler. Og i klassisk sektor så forskriften delt opp i hovedsak i tre deler. Og det lagt opp slik at reglene blir strengere desto høyere verdi kontrakten har. Vi har tre såkalte terskelverdier. Altså vi har tre terskler, for å si det sånn. Vi har det som kalles undernasjonal terskelverdi. Vi har det som kalles overnasjonal terskelverdi. Og så har vi det som kalles over EØS terskelverdi. Og litt avhengig av hvem det som oppdragsgiver, hva slags type anskaffelse det så vil disse terskelverdiene variere. Disse terskelverdiene skal komme tilbake til senere, hvilke verdier det snakk om i kroner og øre. Hvis vi ser på FOA del 1, og det som da heter under nasjonal terskelverdi, så det alle kontrakter med en verdi mellom 100 000 kroner og 1,3 millioner kroner. Uansett hvem som anskaffer, eller hva som kan kjøpes. Dette altså denne terskelverdien mellom, altså denne nivået da, mellom 100 000 og 1,3 millioner, det likt for alle forskriftene for så vidt. Og så dette med såkalte kontrakter om kjøp av helse- og sosialtjenester for under 7,2 millioner kroner. Det betyr i praksis at når en kommune skal kjøpe helse- og sosialtjenester for inntil 7,2 millioner kroner, så det FOA del 1 som gjelder. Og hva dette innebærer rent praktisk, det kommer vi tilbake til litt senere. Men helse- og sosialtjenester, hva slags type tjenester det? Jo, det alle som går i hvit frakk nærmest. Tannleger, kommunale helsetjenester, omsorgstjenester, eldre og handikappede. Det kan være rehabiliteringstjenester, det kan være bedriftshelsetjenester, også inkludert dyrlege faktisk, altså veterinærtjenester. Under 100 000 kroner, hva skjer da? Hva skal oppdragsgiver gjøre hvis han skal kjøpe noe under 100 000 kroner? Ja, det sier ikke reglene noen ting om faktisk, for reglene slår til først når man passerer 100 000 kroner. Så da kan oppdragsgiveren strengt tatt gå ut på bygda eller gå ut på byen og kontakte en leverandør og kjøpe direkte uten noen form for konkurranse. Og så har vi over den såkalte nasjonale terskelverdien. Og i FOA så det del 2 som gjelder da.
Vi snakker om varer og tjenester til varer og tjenestekontrakter til en verdi av mellom 1,3 og 2,05 millioner kroner. Litt snodig at det 2,05, men disse terskelverdiene de blir justert annet hvert år, og de gjerne da harmonisert med eurovalutaen. Varer og tjenestekontrakter altså mellom 1,3 og 2,05 millioner kroner, unntatt de såkalte statlige myndigheter. Da snakker vi altså statlige myndigheter, da snakker vi om ja, det det som kalles for statlige forvaltningsorganer som utøver en eller annen form for offentlig myndighet, da, for eksempel departementer og direktorater og den slags. Jeg skal være så ærlig innrømme at jeg har ikke 100% oversikt over hva som en statlig myndighet, men det ofte slik at det oppdragsgiveren selv som da må vurdere hvordan de karakteriserer, hvordan de kategoriseres da, ut fra hvilken funksjon de har. Men det er så snakk om at de gjør for eksempel et vedtak basert på en annen form for statlig delegert myndighet. Men i kommunal sektor for eksempel, så er det 1,3 og 2,5 millioner kroner som gjelder for FOA del 2. Og så snakker vi om bygg- og anleggskontrakter til en verdi av mellom 1,3 og 51,5 millioner kroner. Så hvis en offentlig virksomhet skal oppføre et bygg eller gjennomføre en bygg- og anleggskontrakt til inntil 51,5 millioner kroner, ja, så er det forskriftens del 2 som gjelder. Og så kommer vi tilbake til senere hva disse forskjellige forskriftene praksis innebærer. Og så har vi kontrakter om såkalte særlige tjenester til verdi av over 1,3 millioner kroner. Og særlige tjenester, det er litt sånn spesiell, det er en type tjenester som man anser at ikke har noen europeisk konkurranse, kan du si. Vi snakker om offentlig administrasjon, forsvars- og trygdetjenester, post- og telekommunikasjonstjenester, rekreasjon, kultur, sport, events, arrangementer, advokattjenester, altså tjenester som man anser at en utenlandsk leverandør ikke er særlig godt egnet til å gjennomføre i Norge. Man ser for eksempel for seg at advokattjenester er en såkalt særlig tjeneste. Man ser ikke for seg at en polsk advokat kan stå i en norsk rettssal og gjøre en særlig god jobb. Derfor så har man da unntatt særlige tjenester fra EØS-regelverket sånn sett. Det er litt, akkurat dette med særtjenester er litt spesielt. Men det er også to andre tjenester som er spesifikt nevnt under særtjenester. Det er dette som kalles regummering av dekk og smedtjenester faktisk. Så er du smed, så er det slik at det er FOA del 2 som gjelder. Og så er det en såkalt over EØS-terskelverdien. I FOA så snakker vi om FOA del 3, og da snakker vi om varer og tjenestekontrakter til en verdi av over 1,3 millioner kroner for statlige myndigheter. Sånn at for statlige myndigheter så er det altså ikke noe FOA del 2 på vanlige varer og tjenestekontrakter. Så fort kontrakten overstiger 1,3 millioner kroner for en statlig myndighet, ja, så skal den lyses ut som en konkurranse over såkalt EØS-terskelverdi. Og så har vi varer og tjenestekontrakter for alle andre virksomheter til en verdi av inntil 2,05 millioner. Bygg- og anleggskontrakter til en verdi av over 51,2 millioner kroner. Og helse- og sosialtjenester til en verdi av over 7,2 millioner kroner. Så det er FOA del 3 over den såkalte EØS-terskelverdien. Og for de andre forskriftene, vi snakket innledningsvis om forsyningsforskriften og ARF og konsesjons- og forsvars- og sikkerhetsanskaffelser og så videre. Så på forsyningsforskriften så er det altså varer og tjenester over 4,1 millioner kroner, bygg og anlegg over 51,5 og helse- og sosialtjenester over 9,6 millioner kroner. Og så er det forsvars- og sikkerhetsanskaffelser for varer og tjenester 4,1 mil, bygg og anlegg 51,5 mil. Og så er det såkalt konsesjonskontraktforskriften. Det snakker vi om alle konsesjonskontrakter over 51,5 millioner kroner. Og hva er det som,
skille og hvordan man, hvor man beregner disse terskelverdien, det kommer jeg tilbake til nå straks, men et viktig element ved disse terskelverdiene hvor de kunngjøres og om de i det hele tatt kunngjøres. Altså mellom 100 000 og 1,3 millioner kroner, altså FOA del 1, så finnes det ikke noen krav til at den skal publiseres på Doffin. Doffin altså den nasjonale databasen for offentlig innkjøp. Kravene sier imidlertid at innkjøperen må sende en forespørsel til minimum 3 leverandører, man sier gjerne mellom 3 og 5 leverandører. Og tommelfingerregelen liksom at jo nærmere du kommer 1,3 millioner kroner, desto flere leverandører bør du invitere. Har du en kontrakt til en verdi av 1,1 mil, så det ikke tilstrekkelig å invitere bare 3, da bør du invitere kanskje 5 stykker. Du kan også innkjøperne som bruker meg selv, de kan vurdere å publisere den til de av leverandørene våre som kjøper varslingstjenester, såkalt meg selv tender service. Og de kan også velge å legge den som en forenklet kunngjøring på Doffin. Så på Doffin så kan du også finne konkurranser under 1,3 millioner kroner. Mellom 1,3 og over den såkalte EØS-terskelverdien, eller opp til den såkalte EØS-terskelverdien, så skal konkurransen kunngjøres på doffin.no. Så at alle konkurranser over 1,3 millioner kroner, de skal ligge på Doffin. Over den såkalte EØS-terskelverdien, så skal det kunngjøres på Doffin, og i tillegg så skal det også kunngjøres på TED. TED du kan kalle det den europeiske Doffin-versjonen, da, for å si det sånn. Hvis vi ser mot nabolandet vårt i øst, altså Sverige, så det reglene der at de har en annen nasjonal terskelverdi enn oss, og de har heller ikke noe egen Doffin. Slik at i Sverige for eksempel, så det enten tilstrekkelig å invitere leverandører. Du kan legge den ut på du kan legge den ut på web, men det ikke noe ut på Doffin. Du kan også sende den til TED. Så Norge et av få land faktisk som har en sånn nasjonal database for offentlig innkjøp. For dere som kjøper varslingstjenester i meg selv, så vil vi varsle på alle konkurranser som legges ut på Doffin. Så du trenger ikke sitte og følge med på Doffin samtidig som du har varslingstjenester gjennom meg selv. Alt som legges ut på Doffin fanges opp av meg selv. Uavhengig av hvilken oppdragsgiver som legger det ut, uavhengig av hvilket KGV-system oppdragsgiveren har. Så fort konkurransen kommer på Doffin, så blir den fisket opp av meg selv og varslingstjenestene våre. Ja, da beveger vi oss over på neste tema som heter beregning av terskelverdier. Nå har vi pratet mye om terskelverdier, disse millionene som vi har snakket om. Nå skal vi se på hvordan oppdragsgiveren faktisk beregner den terskelverdien. Siden vi nå beveger oss opp på nytt tema, og siden vi også begynner å nærme oss tidspunktet for en pause, så tenker jeg at det passer å ta en pause omtrent akkurat nå. Så jeg foreslår at vi starter en 10 minutter, vi tar pausen nå, 2 minutter for tiden, og så tar vi pause frem til klokken 10. Og da skal vi begynne på dette med beregning av terskelverdi. Så benytt tiden frem til klokken 10 til å hente deg en kopp kaffe, riste litt løs, få litt frisk luft, så ser vi altså på beregning av terskelverdi etterpå. Og så har jeg foreløpig ikke sett noen spørsmål i spørsmålsboksen min, så da regner jeg med at enten har alt vært klinkende klart frem til nå, eller så det mange som har sovnet. Ja. Vi tar pause frem til klokken 10, så begynner vi på klokken 10 sharp.
Ja, da vi tilbake. Klokken 10. Håper du har fått litt frisk luft, hentet en kopp kaffe eller en annen preferert energiboost. Så fortsetter vi nå på tema som går på terskelverdier. Terskelverdi, det altså den kontraktens samlede verdi som oppdragsgiver må beregne for å vurdere hvilket regelverk som gjelder. Det altså oppdragsgiverens anslag da, over anskaffelsens samlede verdi, og med samlede verdi snakker vi altså inklusiv opsjoner og eventuelle forlengelser av kontrakten. Og terskelverdien den beregnes alltid x-moms. Ja, når vi snakker om opsjoner, så gjelder det også, la oss da si at kommunen skal kjøpe en ny traktor, og så ønsker de ha opsjon på strøkasse og snøfreser, ja, så må de også regne inn den strøkassa og snøfreseren inn i kontraktsverdien. Så alle typer opsjoner som gjelder, de skal også regnes inn i kontraktens samlede verdi. Og reglene sier at beregningen av terskelverdien den skal være forsvarlig på det tidspunktet for kunngjøringen av konkurransen. Og det betyr i praksis at la oss si at oppdragsgiveren vurderer at kontrakten har en verdi på 1,9 millioner kroner. Og basert på det vi lærte i stad, så betyr det at konkurransen kan kunngjøres under EØS-terskelverdien, altså etter forskriftens del 2 da. Og så kunner de konkurransen, og så får de tilbudene, og så viser det seg at samtlige tilbud ligger på over 1,3 millioner kroner, nei, over 2 millioner kroner, altså over EØS-terskelverdien. Så det mange som lurer på, ja, hva må vi gjøre for noe da? Må vi avlyse konkurransen fordi at den egentlig over EØS-terskelverdi, eller kan vi kjøre på som tenkt? Og basert på at det regelverket sier da, om at beregningen skal være forsvarlig på tidspunktet for kunngjøringen, ja, så har oppdragsgiveren lene seg tilbake på at ja, så lenge vi gjorde en forsvarlig vurdering, så det ok, selv om tilbudene ligger over EØS-terskelverdien. Vi skal ta noen eksempler som illustrerer akkurat dette her. For anskaffelser som ikke krever kunngjøring, altså under nasjonal terskelverdi, altså mellom 100 000 og 1,3 millioner kroner, så sier reglene at beregningen skal være forsvarlig på det tidspunktet oppdragsgiveren innleder anskaffelsesprosessen. Og med innleder anskaffelsesprosessen så betyr det kanskje at man inviterer leverandører til å levere tilbud, for eksempel. Og så sier regelverket at oppdragsgiveren kan ikke velge å beregne kontraktens verdi på en måte som hvor man har til hensikt til å unngå regelverket. Og det kan jo dreie seg om at de tenker at kontrakten består av flere deler, og så hver del under kunngjøringsplikt, så kanskje det bare kunder i lokalavisen. Skal se på et eksempel på som sier noe om akkurat det, nå ganske straks. Dette med beregnet terskelverdi, det er altså referert til FOA del paragraf 5-4. Ja, det var en oppdragsgiver som skulle anskaffe såkalte post- og transporttjenester. Dette er altså oppdragsgiver, oppdraget var beskrevet slik at jo, eller leverandøren da, han skulle både hente post, han skulle sørge for frankering av posten, han skulle også sørge for levering av frankert post til postterminalen. Og de hadde basert på tidligere års erfaring, så baserte de seg på at jo, omfanget var ca. 700 000 brev, både innenlands og utenlands. Og de hadde laget et prisskjema, en prismatrise som leverandørene skulle fylle ut, og denne prismatrisen den bestod av disse priselementene her, da. Porto, transport, frankering, feilsortering fra oppdragsgiver og sorteringsutstyr. Og basert på beregningene deres, så regner vi med at jo, kostnaden nok under 1 kroner per brev, altså ca. 500 000 kroner. Dette var 500 000 kroner.
Det var en som klaget da, selvfølgelig. Det ofte det, noen som klager. Og klager påklaget det at oppdragsgiveren, altså innklaget det, skulle tatt med kostnader knyttet til porto I beregningsgrunnlaget. For det står I prisskjema at man skulle fylle ut med porto. Leverandøren skulle også frankere, ikke sant? Og med 700 000 brev, så innebærer det at kontraktens verdi I realiteten utgjør minst 7,3 millioner kroner per år. Dette var I 2016, så nå har jo portoprisen gått opp da, men forholdet likt, for så vidt. Konkurransen, altså klagen ble sendt til KOFA, og KOFA har sa det at jo, her har klagerett, her har de ikke gjort en forsvarlig beregning av kontraktens samlede verdi. KOFA, vi kommer til å nevne KOFA flere ganger, for dere som ikke vet hva KOFA så KOFA klagenemnda for offentlige anskaffelser. En klagenemnd hvor du som leverandør kan sende en klage, og så vil KOFA vurdere om du har rett eller ikke. Så I denne saken så hadde altså oppdragsgiveren gjort feil. Han hadde ikke tatt med frankeringskostnaden. Og I prinsippet så det slik at kontraktens verdi, det betyr I praksis at det leverandøren skal fakturere oppdragsgiver, altså alle former for betaling, alle former for gebyr og så videre. Med dette eksempelet her, da, så skulle leverandøren også frankere posten, ergo så måtte leverandøren viderefakturere selve portoen. Så selv om leverandøren ikke tjente penger, nødvendigvis tjente penger på selve portoen, så var det da ting som leverandøren skulle fakturere. Ergo så blir det beregnet inn I kontraktens verdi. Det var også en annen konkurranse, en annen oppdragsgiver som skulle kjøpe arbeidstøy. De hadde en rammeavtale fra tidligere år, som da var I ferd med å gå ut, så de måtte fornye den rammeavtalen. Og de baserte seg da på de prisene de hadde fra forrige rammeavtale, og ut fra det så anslo de en verdi på 3,9 millioner kroner. Prisskjema regnet automatisk ut et dødragt prisskjema, hvor leverandøren skulle fylle ut med enhetspriser, antall og så videre, så nederst til høyre da, så var det antageligvis en summeringscelle som beregna totalbeløp for hele kontraktsperioden. Tilbudene de varierte fra 7,3 millioner kroner til 9,4 millioner kroner, så her var det store differanser, og særlig stor differanse I forhold til kontraktens anslåtte verdi da. Og her klager mente da at her hadde ikke oppdragsgiveren tatt høyde for at de faktisk etterspurte dyrere produkter enn tidligere. De etterspurte produkter med en høyere kvalitet. Og det baserer seg også prisen på det forrammeavtalen, og tar ikke høyde for markedsutviklingen siden 2015. Da. Og da mente KOFA at igjen da, så her har ikke oppdragsgiveren beregnet anskaffelsen verdi forsvarlig gjennom til forskriften. Siste eksempel. Det var en kommune bort på Vestlandet som skulle inngå brøytekontrakter. Det var 5 separate roder, og de tenkte at her det tilstrekkelig å legge opp kundgjøre konkurransen I lokalavisen. Det var en lokalavis som dekket hele det geografiske området. Det ble selvfølgelig en klage av dette her også, og kommunen de forsvarte seg med det at nei, topografien I kommunen vår så vanskelig, fordi at det mange fjorder og fjordarmer, det fergestrekningen som skiller de forskjellige brøyterodene, og det derfor vanskelig å tenke seg at en leverandør kan brøyte samtlige roder. Det var det de på en måte støtte seg på. De mente også at basert på tidligere erfaring, så det heller ingen store aktører som har vist interesse for brøytekontrakten I kommunen, ergo bare små lokale brøytere, lokale aktører. Det var en som klagde og mente at nei, her har innklagede kjøpt brøytetjenester uten kundgjøring. De mente at konkurransen var såpass stor at den skulle kundgjøres på Dofin. Og dette kalles da I regelverket en såkalt ulovlig direkte anskaffelse. Selv om de har lagt den ut på I lokalavisen, så den ikke kundgjort på riktig måte. Og det var ikke nok en konkurranse som ble kunngjort etter det gamle regelverket. Det regelverket vi forholder oss til I dag, det ble implementert I 2017.
Så denne konkurransen ble publisert etter det gamle regelverket fra 2012. Men det likevel likt, fordi at akkurat denne setningen her, den er lik da. Men regelverket sier da at når en tjeneste eller bygge- og anleggsarbeid er indelt i flere delarbeider, som det skal inngås særskilte kontrakter for samtidig, så skal altså den anslåtte verdien av hvert delarbeid tas med i beregningen. Så her skulle altså oppdragsgiver samlet verdien for alle fem rådene, og så vurdert kontraktens verdi ut fra alle fem rådene til sammen. Og en slik kontrakt ville da bli såpass stor at den medførte kunngjøringsplikt. Det betyr at den skulle vært lagt ut på Doffin. Og igjen, KOFA konkluderte med at jo, dette medfører et brudd på regelverket. Så som vi ser, det er flere forskjellige momenter som inngår her. Både delkontrakter, markedsutvikling, at man etterspør samme kvalitet, for eksempel, slik som arbeidstøyanbudet. Og også dette med hva som skal faktureres fra leverandøren. Videre er noen krav knyttet til forskrift om lønns- og arbeidsvilkår, og det er krav som trår i kraft for kontrakter over 1,3 millioner kroner for statlige myndigheter, også over 2,05 millioner kroner for andre oppdragsgivere, altså tjenestekontrakter og bygg- og anleggskontrakter. Ikke varekontrakter, og så er det noen gang slik at en del varekontrakter har også et tjenesteaspekt ved seg. Og da må jo oppdragsgiveren selv vurdere hvorvidt hvilke regler som trår i kraft med hensyn til at det er en kontrakt med både vare- og tjenesteleveranser. Og så er det slik at forskriften stiller også plikt til å bruke lærlinger i offentlige kontrakter. Og her snakker vi om statlige myndigheter, så tror dette kravet inn 1,3 millioner kroner, og for andre oppdragsgivere så tror dette kravet inn ved 2,05 millioner kroner. Igjen da, ex-bom selvfølgelig. Disse verdiene som vi ser her, det er såkalte rammer da, som gir oppdragsgiveren en plikt til å stille krav. Men det betyr ikke at oppdragsgiveren også kan stille lærlingekrav også ved mindre kontrakter. Man kan jo se for seg en liten kommune ut på landsbygda som ønsker å bidra til å opprettholde lærlingeplasser i kommunen. Ja, så kan kommunen også stille krav til lærlinger, bruk av lærlinger, også på mindre kontrakter enn det som angitt her. Det er jo også slik at, men hva er det som, altså hvilke type kontrakter er det som stiller krav til bruk av lærlinger? Når trer dette krav inn? Og da heter det seg det at dersom kontraktens hovedelementer omfatter arbeider der det er relevant å benytte arbeidskraft med fag og svennebrev, så gjelder dette kravet. Også hvis det er spesielle behov for lærlingeplasser i den aktuelle bransjen eller i det aktuelle området, så kan det altså utløse et krav om bruk av lærlinger. Det er riktig nok også slik at dette kravet, det skal ikke være uforholdsmessig heller i forhold til den konkrete kontrakten, så dersom det har mindre relevans eller er uforholdsmessig strengt krav som kan utelukke mange leverandører, så kan man kanskje også se bort fra kravet. Også en ting å legge merke til og bite seg merke til at krav til kontraktbruk av lærlinger, det er ikke noe kvalifikasjonskrav. Jeg skal komme tilbake til hva kvalifikasjonskrav er for noe senere. Men et kvalifikasjonskrav, det er minimumskrav knyttet til bedriften. Mens krav til lærlinger, det kan ikke stilles som oftest, hvertfall ikke, som kvalifikasjonskrav. Det er derimot heller et kontraktskrav. Så det betyr at dersom det stilles krav til bruk av lærlinger i en konkurranse du vurderer å levere tilbud på, og du har ikke en lærlingordning, har ikke en lærlingordning, så betyr ikke det nødvendigvis at du er diskvalifisert fra å delta i konkurransen, men du må forvente at oppdragsgiveren stiller krav til at du har en lærlingordning på plass før kontraktsarbeidet starter, som det heter. Så det er altså
så oftest da et kontraktskrav og ikke nødvendigvis et kvalifikasjonskrav. Og så gjerne noen krav til frister I offentlige anskaffelser. Under nasjonal og nasjonal terskelverdi og EØS terskelverdi, altså opp til 2,05, bare for å ta det som et eksempel, så det ingen spesifikke krav til at spesifikke krav til hvor lang fristene skal være. Og når vi snakker om frister, snakker vi vel ja, først og fremst om tilbudsfristen, ikke sant? Etter at konkurransen kunngjort, eller har blitt inventert, så stilles ikke noen spesifikke krav til hvor lang fristen skal være. Regelverket sier bare at den skal være såkalt tilstrekkelig. Og tilstrekkelig, hva betyr det? Det også litt opp til oppdragsgiveren å vurdere hva det som tilstrekkelig tilbudsfrist. Det snakk om rene hyllevarer som man bare innhenter pris på? Ja, så kan kanskje for eksempel en uke være ansett som tilstrekkelig. Dersom leverandøren må gjøre en hel del beregninger, kanskje må innhente tilbud og priser fra underleverandører, ja, så vil en uke kanskje ikke være ansett som tilstrekkelig. Over den såkalte EØS-terskelverdien da, så hovedregelen 30 dager. Vi har snakket om 30 dagers tilbudsfrist for å levere tilbud I en åpen anbudskonkurranse, I en konkurranse med flere trinn, for eksempel 2 trinn, kommer tilbake til det senere, så skal det altså være 30 dager fra konkurransen publisert til du skal levere dokumentasjon på kvalifikasjonskravene. Dette kommer vi tilbake til litt etterpå. Det sier også at konkurransegrunnlaget det må gjøres tilgjengelig elektronisk fra kunngjøringstidspunkt. Og med konkurransegrunnlag, altså den samlede betegnelsen på konkurransegrunnlag I offentlige anskaffelser, ikke bare det dokumentet som heter konkurransegrunnlag, men det all den informasjonen som leverandørene har behov for å utarbeide tilbud. Alle dokumenter som gjelder I konkurransen, all den informasjonen som ligger I KGV-kartet, enten det Marcel eller EU Supply, eller Visma, den informasjonen som ligger tilgjengelig for leverandørene I systemet, det regnes også som en del av konkurransegrunnlaget. Så konkurransegrunnlaget, det en samlebetegnelse for all den informasjonen som tilgjengelig for leverandørene I forbindelse med tilbudet, konkurransen. Kunngjøringsskjema, altså det som ligger på Doffin, det regnes ikke som konkurransegrunnlaget. Og det betyr jo sånn I praksis, så hvis vi tar fortsatt litt på dette temaet her, I praksis så betyr det at oppdragsgiveren har ikke lov til å bare legge ut konkurransen, bare for å få den ut på Doffin, og så etterpå komme med en haug med nye dokumenter etter at konkurransen publisert. Det har han ikke lov til. Men han kan legge ut dokumenter, og så hvis det oppdages feil, så kan han oppdatere dokumentene. Men han kan ikke tilgjengeliggjøre helt nye, viktige dokumenter lenge etter at den kunngjort. Og så sier regelverket også det at konkurransegrunnlaget eller kunngjøringen skal inneholde alle kontraktsvilkår. Og med kontraktsvilkår så betyr det hvilke kontraktsvilkår det leverandøren må forholde seg til, og oppdragsgiver også selvfølgelig. Dersom det standardkontrakter ute og går, for eksempel statens standardavtale, hvis du ser på IKT og en del konsulentoppdrag, så har staten, altså myndighetene, laget et sett som heter statens standardavtale. De ligger tilgjengelig på nettet. I sånne tilfeller så det tilstrekkelig for oppdragsgiveren å henvise til standardkontraktene. Det kan også gjelde innenfor bygg og anlegg, hvor det NS-kontraktene, NS-8405, 8406, 8407, 8401 og 2 og så videre. I sånne tilfeller så det tilstrekkelig for oppdragsgiveren å henvise til standardkontrakten. Hvis kontrakten basert på et kontraktsvilkår som oppdragsgiveren selv har utformet, ja, så må han legge ut alle kontraktsvilkårene I konkurransen. Det selvfølgelig slik fordi at leverandørene skal vite hvilke vilkår som gjelder I konkurransen. Og med frister, hvis vi snakker om frister og tilbudsfrister og så videre, så regnes det fra det tidspunktet hvor kunngjøringen sendes fra Doffin til TED. For å ta det litt bakom kulissene, for å si det sånn, så det sånn at når innkjøperen trykker på publisere-knappen I Marcel,
så går konkurransen først til Doffin. Og hos Doffin så sitter det noen mennesker og jobber og passer på at ting, at skjema som innkjøperen har fylt ut i orden. Når den skal legges ut på TED, altså i EVS-området, så skal den oversettes til engelsk. Dette en jobb som Doffin tar seg av, og det tar kanskje kanskje en dag eller to. Og når Doffin har oversatt konkurransen til engelsk, så blir den sendt fra Doffin til TED. Og det altså det tidspunktet som gjelder for kunngjøringstidspunktet. Da. Den vil da også samtidig legges ut på Doffin. Hvis du ønsker å sette deg litt nærmere inn i dette med frister og så videre, så har jeg skaffet deg en link som ligger på vanskaffelse.no, hvor du finner en oversikt over minimumsfrister og så videre. Videre så er det krav, man kan oppdragsgiver sette krav til språk. Det er regulert i paragraf 7-7, språkkrav. Oppdragsgiveren kan utforme alle dokumenter på norsk, og kan også kreve at leverandøren utformer tilbudene og andre dokumenter på norsk. Hvis vi tenker litt tilbake på dette likebehandlingsprinsippet som vi snakket om tidligere, at alle leverandører innenfor EØS-området skal behandles likt, så kan man jo vurdere i hvilken grad likebehandlingen ivaretatt når vi kan kreve at leverandøren leverer tilbud på norsk. Det vil jo fungere samme veien, altså på lik måte andre veien også. Skal du levere tilbud til en tysk oppdragsgiver, så må du kanskje utforme alle tilbudene på tysk, eller alle dokumenter på tysk. Så hvilken grad det konkurransehemmende eller ikke, det kan man jo spørre seg, men det jo da likt for alle, for å si det sånn. Og legg merke til at hvis det står i konkurransegrunnlaget eller kunngjøringsskjema at all dokumentasjon skal være på norsk, og du har noen teknisk dokumentasjon som på engelsk, så må du spørre oppdragsgiveren om hvorvidt det tilstrekkelig å sende teknisk dokumentasjon på engelsk, eller om du også må oversette det. Veldig mange oppdragsgivere, de i hvert fall i tilfeller hvor de forholder seg til mye teknisk dokumentasjon, så er det slik at oppdragsgiveren ofte aksepterer at teknisk dokumentasjon på, for eksempel på engelsk da, eller et annet nordisk språk. Men du usikker, så ta kontakt med innkjøperen i god tid på forhånd, slik at du får enten bekreftet at du kan sende på engelsk, eller at du må sette deg ned og oversette til norsk. Videre sier regelverket at anskaffelser over EØS-terskelverdi, så sier regelverket helt klare krav til hva konkurransegrunnlaget skal inneholde. Og konkurransegrunnlaget, som jeg nevnte i stad, det alle dokumenter og all informasjon som følger i konkurransen. Og det sier at den skal beskrive hva som skal anskaffes, inklusive kravspesifikasjoner. Den skal inneholde kontraktsvilkår. Den skal inneholde informasjon om hvorvidt det en rammeavtale, innovasjonspartnerskap eller en dynamisk innkjøpsordning. Hvordan konkurransen skal gjennomføres, med tanke på anskaffelsesprosedyre, frister, kvalifikasjonskrav og tildelingskriterier. Krav til kommunikasjon, krav til innhold og utforming av tilbud eller forespørsel om å delta i konkurransen, eller såkalt andre opplysninger som av betydning for utarbeidelse av tilbudet. Hvis du kommer over en konkurranse som over EØS-terskelverdi som ikke inneholder den informasjonen her, ja, så må du kontakte innkjøperen og si at her er det faktisk noe som mangler, her er vi usikre på hvordan, for eksempel hvordan tilbudet skal utformes, eller er det spesielle krav til vedlegg, for eksempel. Så sørg for å spørre innkjøperen i god tid hvis du føler at det noe som mangler. Ja, så er det slik at i dagens elektroniske verden, så er det slik at alle leverandører skal ha elektronisk tilgang til konkurransegrunnlaget. Det betyr gratis, direkte, ubegrenset elektronisk tilgang. I praksis så betyr det at oppdragsgiveren har ikke lov til å ta betaling for at du skal få tilgang til dokumentene. Du skal heller ikke behøve å registrere brukernavn og registrere en form for konto for å få tilgang til anbudsdokumentene. Jeg har nå sett eksempler på at det kravet ikke alltid oppfylt, men for meg selv sin del i hvert fall, så dokumentet fritt tilgjengelig på nett.
Ja. Og så kommer vi over på dette med prosedyrer. Jeg nevnte i stad, hva skal konkurransegrunnlaget inneholde? Jo, det skal inneholde informasjon om anskaffelsesprosedyrer. Og prosedyren, det betyr i praksis, hvordan skal oppdragsgiveren gjennomføre konkurransen? Hvilke faser skal, hvordan skal tilbudene evalueres? Og hvilke eventuelle faser består konkurransen av? Altså veien fra kundering og frem til målet, for å si det sånn. Og der sier regelverket, har regelverket noen spilleregler, noen kjøreregler. Og de følger også av de forskjellige forskriftsdelen. Da. En er spesifikt FOA her, fordi at de andre forskriftene, nevnte forsyningsforskriften, forskriften for forsvaret og så videre, de har mye rundere regler. De kan for eksempel ha forhandlinger i mye større grad enn det man kan ha i FOA. Sånn at det er spesielt FOA som er ekstra streng når det gjelder dette med prosedyrer. Og etter FOA del 2, altså konkurranser under EØS-terskelverdi, men over kunngjøringsplikt, så sier reglene at man kan ha begrenset og åpen tilbudskonkurranse. Nå hopper jeg rett på FOA del 2. Ja, men hva med FOA del 1? Nei, i FOA del 1 så er det ingen regler i hele tatt. Oppdragsgiveren kan gjøre strengt tatt akkurat som man vil. Man kan ha forhandlinger, man kan ha møter, man kan ha... regelverket sier ingenting spesifikt om hvilke prosedyreregler som gjelder etter FOA del 1. Det er først etter FOA del 2, altså over 1,3 millioner kroner, at det stilles spesifikke krav til dette med prosedyre. Og åpen og begrenset, det kommer jeg tilbake til om et par slider, hva dette i praksis betyr. Men hovednøkkelen på akkurat dette temaet her, det er dette med det som går på tilbudskonkurranse. Og med tilbudskonkurranse så gir det oppdragsgiveren en såkalt valgfri adgang til å ha dialog med leverandørene etter at tilbudsfristen har gått ut. Og hva betyr dialog? Jo, det betyr at han kan gjøre avklaringer om forhold i tilbudene som er uklart. Det kan strekke seg så langt som til at det er reelle forhandlinger om tilbudene. Der er det denne dialog, altså hvor langt en dialog kan strekke seg, det sier regelverket egentlig ingenting spesifikt om. Jeg har sett noen KOFO-avgjørelser som har behandlet spørsmålet om hvorvidt dialogen har vært tillatt eller ikke. Og så langt så ser det ut som at innholdet og omfanget av dialogen er veldig vidt, slik at man kan ha reelle forhandlinger også. Og det er ikke nødvendigvis forhandling om bare tilbud, men kan også være kontraktsvilkårene. Og hvorvidt man skal ha dialog og omfanget av denne dialogen, det er ikke nødvendigvis avgjort før etter at tilbudet er åpnet, altså etter at tilbudsfristen har gått ut. Og så kan man jo spørre seg, jo, men hvordan blir dette da med forutberegningsprinsippet, som var et av disse fem hovedprinsippene, den ryggraden i regelverket? Har regelverket på en måte forsøkt å bøte litt på dette ved at oppdragsgiver må angi i konkurransegrunnlaget hvorvidt man har til hensikt å ha dialog eller ikke. Så hvis det står i konkurransegrunnlaget at oppdragsgiveren har til hensikt å gjennomføre dialog med leverandørene før kontrakten tildeles, ja, så kan han ha dialog, men han kan også ombestemme seg hvis det viser seg at man ikke føler at man ikke trenger dialog allikevel. Hvis oppdragsgiveren sier at han har til hensikt å tildele kontrakt uten å gjennomføre dialog med leverandørene, ja, så kan det jo vise seg at tilbudene inneholder uklarheter som må avklares. Dermed så har man da muligheten til å ha denne dialogen allikevel. Så det er her, du som leverandør kan ikke føle deg helt trygg på hvorvidt det blir gjennomført en dialog eller ikke. Min erfaring med innkjøpere er at dersom det er åpnet for å ha dialog, så ønsker de fleste å benytte seg av den muligheten, fordi at man
størst mulig grad ønsker å unngå å avvise leverandører. Man ønsker jo til syvende og sist å komme i land med det beste tilbudet. Og en del av den prosessen jo da å avklare forskjellige uklarheter om hva tilbudet egentlig inneholder. Så det altså tilbudskonkurranse. Det begrepet tilbudskonkurranse. Med begrepet tilbudskonkurranse snakker vi om at man kan ha dialog. Etter FOA del 3 så hovedregelen såkalt åpen og begrenset anbudskonkurranse. Her begrepet, i stad snakket vi om tilbudskonkurranse, her begrepet anbudskonkurranse. Anbudskonkurranse betyr i praksis et forhandlingsforbud. Man har ikke lov til å ha forhandlinger, man har i svært liten grad lov til å ha dialog med leverandøret etter at tilbudsfristen har gått ut. Så anbudskonkurranse betyr altså forhandlingsforbud. Det betyr ikke automatisk at det ulovlig å gjøre avklaringer om forskjellige uklarheter i tilbudene, men regelverket knyttet til hvorvidt man har lov til å ha en avklaring eller hvorvidt tilbudet skal avvises, ganske streng. Det ganske lite handlingsrom for innkjøperen der. Så i prinsippet, når du leverer et tilbud i en anbudskonkurranse, så kan du ikke forvente at innkjøperen ber deg om å avklare uklarheter eller ufullstendige tilbud. Det finnes muligheter, finnes åpninger, men som hovedregel så skal du tenke som så at det jeg leverer, det det som blir evaluert. Konkurranse med forhandling, derimot, det litt annerledes, for der har man forhandlinger. Og når man kunngjør en konkurranse med forhandling, så har i prinsippet oppdragsgiveren også en forhandlingsplikt, med mindre han har oppgitt spesifikt i konkurransegrunnlaget at dersom man føler at det ikke behov, så kan han unnlate å ha forhandlinger. Men regelverket har ganske strenge krav med hensyn til hvilke tilfeller man faktisk har lov til å ha forhandlinger. Dette regulert i paragraf 13.2. Og som et hovedregel, som tommelfingerregel, så det slik at dersom oppdragsgiveren skal kjøpe hyllevarer, eller hyllevaretjenester, tjenester som allmenn tillgjengelig i markedet, så det ikke tillatt å ha forhandlinger. Skal man ha forhandlinger, så må det begrunnes ut fra et reelt behov for å gjøre avklaring med leverandørene om for eksempel tilbudet, eller om innholdet i kravspekk for eksempel, eller kontraktsvilkår. Og så har vi en liksom morsom greie som i hvert fall sånn innkjøpsfaglig sett litt morsom og interessant. Det blir kanskje litt nerdete, men paragraf 13.3, den stiller opp noen vilkår hvor man kan ha en såkalt konkurranse med forhandling uten forutgående kunngjøring. Det høres litt rart ut at man bare kan forhandle direkte med et utvalgt leverandører, men det ikke slik det fordi at den reglen der kan benyttes dersom man har hatt en åpen anbudskonkurranse eller en begrenset anbudskonkurranse. Og det viser seg at alle tilbudene inneholder uklarheter, av en sånn grad at tilbudene i prinsippet skal avvises, eller at alle tilbudene vesentlig dyrere enn det de hadde forutsett, så kan man i stedet for å avlyse konkurransen og publisere konkurransen på nytt, og søle bort masse tid og penger på det, så kan man i stedet ha forhandlinger med de leverandørene som har deltatt i anbudskonkurransen. Hovedregelen der da at man kan forhandle om de tilbudene som levert. Man kan bare forhandle om de vilkårene som gjelder i konkurransen. Man kan ikke endre på kravspekk eller endre på ting som gjør at man forandrer på konkurransen. Så det altså en konkurranse med forhandling uten forutgående kunngjøring. Så dersom dere deltar i en åpen anbudskonkurranse, og tilbudet deres av en sånn art at det egentlig skulle vært avvist, og alle de andre tilbudene også det, så kan oppdragsgiveren altså ha en forhandlingsrunde med dere etterpå for å avklare disse forholdene. Og så dette med forhandlinger kan ikke benyttes på hyllevarer eller allmenn tilgjengelige tjenester, som det heter. Det også en paragraf 13.4 som sier at oppdragsgiveren kan gjennomføre anskaffelser uten konkurranse. Og det helt spesielle tilfeller, for eksempel tilfeller hvor oppdragsgiveren har fått et sinnssykt godt tilbud, eller har fått et tilbud igjen med en sånn konkursbedrift, for eksempel. Det kan være at de skal supplere med noe som bare en leverandør kan levere.
og det en vare eller tjeneste som bare en leverandør kan levere, så kan man gjennomføre anskaffelse uten konkurranse. Et eksempel på dette, som litt sånn moderne og i vinden om dagen, det jo et firma som driver med sånne kaller robotdokker, som man kan sette ut i klasserommet, og det benyttes også nå i kommunal helsesektor på hjemmetjenesten, hvor en elev, da, skoleelev, som sengeliggende hjemme, for eksempel, kan delta i klasserommet via en sånn robot, og det det i prinsippet bare en leverandør i Norge som leverer. Dermed så kan kommunen kjøpe disse robotene uten at det har gjennomført noen konkurranse. Det kan også være kunstneriske forhold, for eksempel. Og så dette med totrinnsprosedyre, det en lovt i staten skulle komme tilbake til det. Totrinnsprosedyre, da snakker vi om disse, det som da kalles for begrenset anbudskonkurranse, begrenset tilbudskonkurranse, konkurranse med forhandling, altså over EØS-terskelverdien, konkurranse om innovasjonspartnerskap eller konkurransepreget dialog. Der konkurransen delt opp i to trinn, altså selve anskaffelsesprosedyren delt opp i to trinn. Trinn 1, den går ut på at konkurransen publiseres på Doffin, og den går da ut på at leverandørene som ønsker å delta, de må levere dokumentasjon på kvalifikasjonskravene. Altså bare kvalifikasjonskravene. Det også gjerne oppgitt noen vilkår for å plukke ut de leverandørene som man anser som kvalifisert for å delta videre. Det kan benyttes i tilfelle hvor man forventer å få veldig mange tilbud, så kan man bruke en såkalt begrenset anbudskonkurranse for å redusere det antall tilbud man evaluerer. Og hvordan skal man da plukke ut de som får lov til å være med videre utifra de overtallige? Jo, da setter man opp såkalte utvelgelseskriterier. De leverandørene som da skårer best på disse utvelgelseskriteriene, de blir med videre i trinn 2. De som ikke når opp, de får ikke lov til å bli med videre. Og i trinn 2 i konkurransen, så skal man levere tilbud. Altså besvare kravspekk, levere priser og så videre. Og så gjennomfører man da en evaluering av tilbudene, eventuelt så har man forhandlinger, og så gjennomfører man tildeling, og så skriver man da kontrakten på slutten. Det altså første trinnet går da på å levere dokumentasjon på kvalifikasjonskravene. Man kan jo tenke seg at hvis vi ser tilbake på det utvelgelsessteget der, da, så kan man kanskje tenke seg så at ja, det bare de store firmaene med mange store referanseoppdrag, veldig solid økonomi, og all mulig slags kvalitetssystem liggende som har muligheten til å delta? Så det ikke nødvendigvis slik, fordi at oppdragsgiveren kan gjøre denne utvelgelsen basert på at de ønsker en blanding av forskjellige bransjer, for eksempel for å oppnå best mulig konkurransedynamikk. Da. Så det ikke nødvendigvis slik at de er de som er best kvalifisert, men det altså de som er best kvalifisert for å oppnå best mulig konkurranse i konkurransen. Ja, og så nå vi inne på dette med kvalifikasjonskrav allerede. Vi har jo det som det veldig viktig tema, eller veldig viktig å være klar over forskjellen på dette med kvalifikasjonskrav og tildelingskriterier, fordi det to forskjellige, to helt forskjellige ting som skal måles. Kvalifikasjonskrav, da snakker vi om forhold som gjelder leverandøren. Mens tildelingskriterier, da snakker vi om forhold som gjelder den ytelsen, altså tilbudet som man skal levere. Så når man deltar i konkurransen, og man ansett som kvalifisert og får lov til å være med videre i konkurransen, så stiller alle de kvalifiserte leverandørene, de stiller på samme startstrekk, for å si det sånn. Så det er ikke nødvendigvis slik at, eller det er ikke slik, at en leverandør som mer kvalifisert enn en annen, har et konkurransefortrinn. I hvert fall ikke sånn utifra tildelingskriterien da. En leverandør som har 100 referanseoppdrag, hvis kvalifikasjonskrav er minimum 3 referanseoppdrag, så det ikke slik at en leverandør med 100 referanseoppdrag nødvendigvis trenger å
stille sterkere I konkurransen enn en leverandør med bare 5 referanseoppdrag for eksempel. Så så fort man har passert minimumskravene I kvalifikasjonskravene, så man innenfor, og da stiller man på samme startstrekk, for å kalle det det. Og hvilke kvalifikasjonskrav du møter, de varierer fra konkurranse til konkurranse. Det oppdragsgiver selv som bestemmer hvilke kvalifikasjonskrav som relevant for den kontrakten som, som skal gjennomføres. Og, og det jo viktig å være klar over at de kvalifikasjonskravene som stilles, og hvilke dokumentasjonskrav som stilles, det skal stå I konkurransegrunnlaget og også i kunngjøringsskjema på Doffin for konkurranser etter del 3, altså EØS-terskelverdi da. Og de kvalifikasjonskravene som gjelder, typiske kvalifikasjonskrav, vil jo da være økonomi, at man skal ta moms I orden, at man har erfaringsprosjekter på gang, eller har levert lignende erfaringsprosjekter tidligere, at man har for eksempel sertifiseringer eller godkjenninger. Noen kontrakter krever stille spesifikke krav til at du har et sertifikat eller godkjenning. Det kan være kvalitetssystem, det kan være miljøledelsesystem, og så videre. Så før du I hele tatt begynner å vurdere og skrive tilbud, så må du først lese kvalifikasjonskravene og finne ut om, om du klarer å dokumentere at du oppfyller de kvalifikasjonskravene som oppgitt I konkurransen. SPD-skjema, det kommer tilbake til nå etterpå, men, men altså hva kvalifikasjonskravene og hvordan de skal dokumenteres, det vil du finne I konkurransegrunnlaget og I KGV-portalen da, meg selv. Ja, vi skal snakke mer om SPD etterpå. Selv om, ja, fordi at her det ganske stor forskjell på hvordan oppdragsgivere agerer, for å si det sånn. Noen oppdragsgivere, de krever bare at du skal fylle ut SPD, og så det alt ok. Mens andre oppdragsgivere, de krever at du skal fylle ut SPD, og I tillegg sende inn all type dokumentasjon sammen med tilbudet. Selv om du bare skal fylle ut ESPD, så, så husk det at oppdragsgiveren kan be deg om å ettersende dokumentasjonen så fort etter at tilbudsfristen gått ut, så du bør uansett ha dokumentasjonen klar på når du leverer tilbudet. Så dette med kvalifikasjonskrav, altså, det er sånt være eller ikke være. Enten man gravid, eller så man ikke gravid. Så da du enten kvalifisert, eller så du ikke kvalifisert. Det altså ikke... Man altså ikke mer kvalifisert enn en konkurrent, eller mindre kvalifisert enn en konkurrent, så sent man, vurdert som kvalifisert. Ja, kvalifikasjonskraven de er beskrevet I paragraf 8-7 og 16-1 I forskriften. Og den sier da noe om at de kvalifikasjonskravene som stilles, de skal sørge for at, at leverandøren kan... kan levere kontrakten og sikre oppfyllelse av oppdragsgivers behov, som det heter. Og igjen, tilbake til dette med forholdsmessighetsprinsippet. Det skal være altså en proporsjonalitet mellom hvilke krav som stilles og leveransens art. Og I FOA del 3 så det også en spesifikk regel som sier at oppdragsgiver kan ikke stille strengere krav til årlig omsetning enn 2 ganger verdien av kontrakten. Og bakgrunnen for dette jo at dette nye regelverket som kom I 2017 da, jeg omtaler det fortsatt som nytt, ja da. Det legger til grunn at små og mellomstore bedrifter skal få bedre tilgang til offentlige kontrakter. Men altså igjen, det oppdragsgiveren selv som vurderer hvilke kvalifikasjonskrav som relevant I konkurransen. ESPD-skjema, ja. Egen erklæring. FOA paragraf 8-10 og 17-1. 8-10 det under EØS-terskelverdi, altså del 2 I anskaffelsesforskriften. Den sier at oppdragsgiver kan velge å akseptere en såkalt egenerklæring fra leverandørene. Og en egenerklæring det danner da en såkalt foreløpig dokumentasjon på at leverandøren oppfyller kvalifikasjonskravene, at det ikke foreligger grunn for avvisning, og at man oppfyller eventuelle utvelgelseskriterier. Utvelgelseskriteriene de brukes da I 2-trinns konkurranser som vi snakket om tidligere.
Og for ESPD-skjema sin del så det et felles skjema som brukes på tvers av hele Europa. Det samme kravene som, som gjelder i hele Europa. Og dette skjemaet det skal også kunne gjenbrukes på tvers av forskjellige KGV-plattformer, for å si det sånn. Og filosofien bak, eller kongstanken bak dette ESPD-skjemaet, det var at støttedokumentasjon, altså dokumentasjonen på oppfyllelse av kvalifikasjonskravene, de skal oppdragsgiveren innhente fra den valgte leverandøren. Så i praksis da, så skal du levere utfylt egne erklæringsskjema, og så skal innkjøperen tenke som sa at ja, utfylt skjema, ok, vi går videre i evalueringen. Vi evaluerer tilbudene, og så peker vi ut en vinner, og så henvender vi oss til vinneren og ber leverandøren om å ettersende dokumentasjon på kvalifikasjonskravene. Hensikten bak dette var jo at alle leverandørene skulle slippe å sende inn all mulig dokumentasjon hele tiden på alle konkurranser de ønsker å delta i. Meningen var at man skulle redusere deltakelsesbyrden for leverandørene. Så vet vi jo det av erfaring, både min egen erfaring og leverandørenes erfaring, at oppdragsgivere agerer ganske forskjellig. Noen oppdragsgivere, de aksepterer et ESPD-skjema, ferdig utfylt, og så er det OK. Mens andre oppdragsgivere, som jeg nevnte i stad, de krever all dokumentasjon i tillegg til ESPD-skjema. Dessverre. Ellers er det noen bestemmelser knyttet til skatt og moms. Henhold til paragraf 7.2 så skal leverandørene levere skatteattest for alle kontrakter som overstiger 500 000 kroner ex-moms. Dette gjelder først og fremst for norske leverandører. Og hovedregelen er at skatteattesten skal ikke være eldre enn 6 måneder. Så kan man jo spørre seg, jo, men hva skjer hvis vi har restanser på skatten? Blir vi da automatisk avvist? Ikke nødvendigvis. Det kan hende, det kommer litt an på oppdragsgiveren, hvor streng han er, men det har vært både noen KOFO-saker og noen rettsavgjørelser, og dansk rett har også en type tommelfingerregel. Og i 2011 så var det en KOFO-sak hvor en leverandør hadde en restanse på 200 000 kroner. Det var, grunnen til at klagen kom opp var vel at sannsynligvis at leverandøren ble avvist, og så klagde leverandøren på at den ble avvist. Andre muligheten kan være at leverandøren ble ikke avvist, og så var det en leverandør, og han ble ikke avvist, og vant konkurransen, og så var det en konkurrent som klagde, og påpekte at han hadde restanser. Og da kom KOFA fram til den konklusjonen at 200 000 kroner, det var ikke såkalt ordnede forhold. Altså, kvalifikasjonskravet var at leverandøren skal ha ordnede forhold med hensyn til skatt og moms, og en restanse på 200 000 kroner, det er ikke ordnede forhold. Det var en annen KOFO-sak. Der var det en leverandør som hadde en restanse på litt over 3000 kroner. Og da konkluderte KOFO med at å avvise en leverandør basert på en såpass liten restanse, det var uforholdsmessig strengt som avvisningsgrunn. Det er også en balanse utegår her. I dansk rett så har man som hovedregel at gjeld til offentlige på over 100 000 danske kroner, det utgjør et absolutt avvisningsgrunn. Da. Så her er det altså, har du en restanse, ta kontakt med oppdragsgiveren, spør hvordan han har tenkt å vurdere det. Beste alternativ er selvfølgelig å betale restansen så fort som mulig, og så skaffe seg en ny skatteattest. Og så var det dette med underleverandører. Hvis vi ser på det var på kvalifikasjonskrav, så stilles det gjerne kvalifikasjonskrav knyttet til ja, det kan være økonomi, det kan være kvalitetsledelsesystem, det kan være referansesystemer, referanseleveranser og så videre. Hvis du ønsker å delta i konkurransen, men det er et kvalifikasjonskrav du ikke oppfyller, så er det regelverket innrettet slik at du kan skaffe deg en underleverandør. Og da er det slik at du kan støtte deg på såkalt kapasiteten til den underleverandøren. Vi skal snakke om det etterpå når vi skal snakke om ESPD-skjema. Så kan du støtte deg på den såkalt kapasiteten til underleverandøren for å oppfylle kvalifikasjonskravene. Så er altså alle muligheter
for dere som leverandør til å ha en underleverandør som da oppfyller noen av kvalifikasjonskravene, og da vil dere som samlet sett anses som kvalifisert og kan delta i konkurransen. Men oppdragsgiver kan stille spesifikke krav med hensyn til dokumentasjonsplikten for underleverandørene. De kan også stille krav til hvor mange ledd av underleverandør du kan ha. For eksempel i bygge- og anleggsprosjekter så stilles det gjerne krav til at man kan ha maksimalt ett ledd med underleverandør. Det betyr at underleverandøren du skaffer deg kan ikke skaffe seg en ny underleverandør på den samme kontrakten. Så sjekk hva som står i konkurransegrunnlaget med hensyn til dokumentasjon når det gjelder underleverandører. Ja, ettersending av dokumentasjon. Vi beveger oss opp på et litt sånt beslektet, men litt nytt tema allikevel. Og jeg ser at på klokka mi at vi begynner å nærme oss tiden for en ny pause. Så vi tar en pause nå fra nå til klokken 11. Så fortsetter vi på presentasjonen klokken 11. Så igjen, skap deg litt frisk luft, ny energidrikk, rist litt løs, så da har vi løst på den siste økten etter klokken 11. Da begynner vi igjen klokken 11 altså.
Ja, da har klokken min passert 11, så da går vi videre. Men før vi går videre så skal jeg bare ta tak I et spørsmål som har dukket opp her, og det at det gjelder kurset I morgen. Mange av dere har sikkert meldt dere på kurs I morgen også. På den siden hvor dere meldte dere på kurset på webben, der stod det at kurset var fra klokken 12 til 15. Og så det sikkert noen som har mottatt noen e-poster med påminnelser om at det var fra 9 til 12 I stedet. Det korrekte at kurset fra klokken 12 til 15. Grunnen at, grunnen til at det blitt sånn at det skjedde, den som registrerte liksom, kurset I denne Zoom-portalen, han hadde tastet inn feil tidspunkt, så derfor måtte vi nå endre det da I dag tidlig. Så kurset I morgen altså fra klokken 12 til 15. Også om kurset var tilgjengelig på opptak. I praksis så legger vi ikke ut opptaket tilgjengelig, det gjør vi ikke. Vi har unntaksvis sendt opptaket til folk som ikke hadde hatt anledning til å være med, men ellers så gjør vi ikke opptaket tilgjengelig på sånn generell basis. Ja. Skal vi se. Da går vi videre I dagens tema. Altså bare for å gjenta det hele, kurset I morgen altså fra klokken 12 til 15, bare så at det klart. Ja, da går vi videre på tema. Overskriften som vi landet på før pausen, spørsmålet om ettersending av dokumentasjon. Og med dokumentasjon så snakker vi om ting som du har sendt inn, men som oppdragsgiveren føler kanskje ikke helt I tråd med, altså inneholder den informasjonen han trenger. Vi kan skille på ettersending av dokumentasjon på kvalifikasjonskrav og tildelingskriterier. Det kan også dreie seg om krav og kravspesifikasjon for så vidt, men ettersending av dokumentasjon på kvalifikasjonskrav stiller seg litt spesielt. Fordi at her har oppdragsgiveren en ganske vid adgang til å be om ettersending og avklaring av dokumentasjon. Hovedpoenget spørsmål om hvorvidt det en avklaring eller ikke. Det må jo gjennomføres I henhold til krav om likebehandling og etterprøvbarhet selvfølgelig. Samme situasjon eller tilsvarende situasjoner hos to forskjellige leverandører skal behandles likt. Dersom det behov for ettersending hos en leverandør, så skal den andre leverandøren også behandles på samme måte. Og bakgrunnen for at oppdragsgiveren har lov til å be om ettersendt dokumentasjon, det at den såkalte leverandørens egnethet til å delta I konkurransen strengt talt ikke påvirker konkurranseforholdet mellom leverandørene. Det nevnte I sted at når firmaet ditt vurdert som kvalifisert, og konkurrenten din også vurdert som kvalifisert, ja, så stiller dere på en måte på samme startstrekk, slik at konkurranseforholdet blir ikke påvirket av I hvilken grad en leverandør kvalifisert eller ikke. Et viktig moment her, det avklaring. Fordi at oppdragsgiveren har ikke lov til å be om og få sendt dokumentasjon som ikke sendt inn tidligere. Det kan for eksempel være at dere har sendt inn dokumentasjon på noe regnskap eller noe sånt nå, og så føler oppdragsgiveren at her trenger informasjon for å vurdere om minimumskravene oppfylt. Så kan man be om å få det ettersendt. Det kan dreie seg om, for å ta et par eksempler, kan dreie seg om for eksempel krav til økonomisk kapasitet. Så har kanskje ikke leverandøren etterspurt det regnskapet som etterspurt. Har kanskje mangler revisors beretning eller sånne ting. Så kan oppdragsgiveren også be om at du kan ettersende hele regnskapet. Dersom du ikke hadde lagt ved noe regnskap eller økonomisk informasjon I det hele tatt, ja, da det ikke noe å supplere. Da har oppdragsgiveren ikke lov til å be om ettersending av dokumentasjon. Det så snakk om at du må supplere informasjon som allerede sendt inn. Ta et annet eksempel. Krav til erfaring om tilsvarende oppdrag.
Så står det som en dokumentasjonskrav at jo, referanselisten skal inneholde informasjon om kundens navn, det skal oppgis tidspunkt og referanseoppdragets verdi, og så videre. Og hvis referanselisten du har sendt inn mangler informasjon om for eksempel tidspunkt og kontraktens verdi, ja, så har oppdragsgiveren lov til å be deg om å supplere med det. Men igjen, hvis du ikke har lagt ved noen referanseoppdrag i det hele tatt, ja, da påviler det oppdragsgiveren en avvisningsplikt, fordi at da er det jo ikke lenger snakk om supplere, men da er det snakk om helt ny informasjon. En annen ting som også har vært å merke seg er at dette med ettersending og supplering, det er en mulighet innkjøperen har, det er ikke nødvendigvis noe plikt. Så hvis det for eksempel er, la oss si at oppdragsgiveren har fått 20 tilbud i en konkurranse, og det er en leverandør som mangler noe informasjon på referanselista si, så har han kanskje såpass mange leverandører at han tenker en leverandør fra eller til, det er ikke så viktig, så denne leverandøren avviser jeg. Slik at du kan ikke stole på at oppdragsgiveren nødvendigvis benytter seg av denne avklaringsadgangen. Men min erfaring, og de fleste innkjøpere jeg snakker med ganske mange innkjøpere i jobben min, og de sier jo det at i størst mulig grad så ønsker de å ha også størst mulig konkurranse. Hvis de har fått 4-5 tilbud, så ønsker de ikke å måtte avvise et tilbud på grunn av bagateller. Så det er dette med ettersending av dokumentasjonen. Da snakker vi først og fremst om kvalifikasjonskravene. Oppdragsgiveren har for så vidt også noe av de samme mulighetene på for eksempel dokumentasjon på krav, spesifikke krav som er stilt, dokumentasjon på tildelingskriterier. Men igjen, her kommer regelverket knyttet til forskjellige prosedyrene inn i bildet. Dersom det er en konkurranse under, altså en nasjonal konkurranse, altså en del 2-konkurranse, hvor du har et tilbudskonkurranseprosedyren, ja, så har oppdragsgiveren alle muligheter til å be om AV og ettersendt og supplert. Er det en konkurranse over EØS-terskelverdi, som da er en anbudskonkurranse, ja, så er det plutselig litt kinkig med hensyn til at oppdragsgiveren fort kan komme i en situasjon hvor han har brutt forhandlingsforbudet hvis han ber om å få supplert informasjon. Så der er det mye sånn visst om at dersom at tilfeller, der er det veldig vanskelig å komme noe fasit på akkurat det. Men på kvalifikasjonskrav så har oppdragsgiveren ganske mange muligheter til å be om dokumentasjon, ettersendt dokumentasjon. Ja, dette var kvalifikasjonskrav. Det er da snakk om at firma er kvalifisert eller ikke. Når man er kvalifisert, så begynner man å konkurrere på den ytelsen som er tilbudt. Da snakker vi om i hvilken grad du som leverandør eller konkurrentene dine oppfyller de såkalte tildelingskriteriene. Og tildelingskriterier, det er de momentene som oppdragsgiveren legger vekt på for å velge leverandør, for å inngå kontrakt med en leverandør. Og etter forskriftens del 2, så sier reglene at de skal velge tilbud på grunnlag av objektive kriterier som skal angis i prioritert rekkefølge i konkurransegrunnlaget. Og det er altså snakk om prioritert rekkefølge. Det er ikke krav til at kriteriene skal være angitt med prosentvis vekting etter FOA del 2. Det skal angis i prioritert rekkefølge. Det betyr at hvis du har 2 kriterier, pris står øverst og kvalitet står nederst, så sier ikke det nødvendigvis noe om at vektingen er 50-50. Det kan godt tenke seg at de vekter pris med 70 når de beregner score og så videre, at de bruker 70% på pris og 30% på kvalitet. Men de kan ikke gjøre om på rekkefølgen slik at kvalitet teller mer enn pris plutselig. På FOA del 3 så er det slik at oppdragsgiveren skal velge tilbud på grunnlag av kriteriene basert på den laveste prisen eller laveste kostnaden, eller det såkalte beste forholdet mellom pris eller kostnad og kvalitet. For dere som har vært med i bransjen en stund, så het dette begrepet i gamle dager, så het det økonomisk mest fordelaktige tilbudet. De gikk bort fra det begrepet fordi at mange misforstod og tenkte at det betydde laveste pris. Men nå heter det altså det beste forholdet mellom pris eller kostnad og kvalitet.
Og da skal kriteriene være oppgitt med prosentvis vekting i konkurransegrunnlaget, og kravet sier også at kriteriene skal ikke være så skjønnspregede at de gir oppdragsgiverne såkalt ubegrenset valgfrihet. Da. De skal kunne vurdere kriteriene ut fra objektive målekriterier og sette en score på det. Skal vi se, jeg har kommet til et lite spørsmål på i boksen min her. Det er spørsmål om, det ikke krav om at oppdragsgiver må sette opp omfanget av anbudet i kroner, eller eventuelt et mulig anslag? Ikke nødvendigvis. Det kommer også litt an på kontraktens, altså hvilken del av forskriften som gjelder, at over EØS-terskelverdi, så er det krav om at oppdragsgiver må angi kontraktens verdi dersom det er en rammeavtale. Det er litt sånn, det slo ned som en bombe i innkjøpemiljøet her for 3-4 år siden, at dersom du har kunngjort en konkurranse med rammeavtale, og du har angitt rammeavtalens totale verdi på 4 millioner kroner, så sier reglene nå at etter 4 millioner kroner, når du har brukt 4 millioner kroner på den rammeavtalen, så er den ikke gyldig lenger. Da har du på en måte brukt opp omfanget. Og da må du lyse ut konkurransen på nytt. Men det er ikke nødvendigvis slik, nei, at oppdragsgiver må sette opp omfanget av anbudet i kroner og øre. Så det er ikke noen spesifikke krav om det. Men på rammeavtaler over EØS-terskelverdi, så er det et krav. Det skal jo være et visst anslag. Altså du skal jo vite sånn omtrent hvor mye det er snakk om. Det er ikke noe sånn, det er ikke noe spesifikt krav til at det må stå i kroner og øre. Det er ikke det. Ja, avvisningsspøkelse. Det er mange som har opplevd historisk sett, og opplever også i dag, at det er fort gjort å bli avvist. Og det er noen eksempler på noen avvisningsgrunner, for eksempel at tilbudet mangler dokumentasjon. Informasjon som er etterspurt, med mindre det er krav, med mindre det er mulighet for å supplere. At du ikke er kvalifisert, det er jo, har du ikke oppfylt kvalifikasjonskravene, så har du ikke lov til å være med, så har ikke oppdragsgiver lov til å ha dem i konkurransen. Og tilbudet er innlevert for sent. Det høres ut som en sånn snodig setning nå i dag, fordi at nå skal jo alt foregå gjennom KGV, Marcel, EU-supply og så videre. Og når tilbudsfristen har gått ut, så får du ikke levert tilbud. Men etter FOA del 1, så er det ikke noe så spesifikke krav der. Kan oppdragsgiver kreve, eller be om tilbud, enten på e-post eller i brevsform. Men igjen, hvis tilbudet da er sendt inn for sent, så skal det avvises. At tilbudet ikke er levert i henhold til krav til tilbudsutforming, hva betyr det? Jo, jeg har sett noen eksempler på at en leverandør har fått avvist tilbudet sitt, fordi at det har for mange sider. Noen oppdragsgiver angir en sidebegrensning i dokumentasjonen. For eksempel at man skal levere et løsningsforslag, løsningsbeskrivelse. Så sier de at for å unngå at leverandørene leverer digre bunker med papir, så sier de at beskrivelsen skal være på maks 5 sider. Det var en sak her i KOFA for en stund siden, hvor en leverandør hadde levert en beskrivelse på mer enn 5 sider. Og så hadde det blitt avvist og klagde, og fikk dermed ikke medhold, fordi at oppdragsgiver hadde satt krav om maks 5 sider. Er det på mer enn 5 sider? Ja, så er det for mye, og det er da ikke henhold til kravet. Det kan også være at, la oss si at oppdragsgiver har bedt deg å fylle ut et prisskjema, og så i prisskjema så har du puttet inn noen nye priselementer, og da kan det også medføre at tilbudet ikke er i tråd med tilbudets utforming, kan dermed avvises. At tilbudet inneholder avvik eller forbehold med konkurransegrunnlaget som er uklare eller vanskelig å kostnadsberegne. Veldig mange ønsker å ta forbehold fordi at oppdragsgiveren stiller veldig spesifikke eller veldig ubalanserte krav, og så ønsker man da kanskje å ta et forbehold. Så hvordan skal man gjøre det? Jo, det er jo reglene slik da, at hvis oppdragsgiveren ikke klarer å kostnadsberegne
konsekvensen av forbeholdet ditt, eller avviket, så kan det medføre at tilbudet skal avvises. Så nå må du, hvis du ser et kontraktsvilkår, og du tenker at dette helt borte I natta, og her må vi ta et forbehold, så har du, du har I praksis tre valg. Du har valget 1, ikke levere tilbud. Valg 2, levere tilbud med forbehold, og, og ta konsekvensen av at tilbudet blir avvist eller ikke. Og alternativ 3, det for så vidt også, det inngår som for så vidt I alternativ 2 da, at du avklarer med oppdragsgiveren på forhånd hva slags type forbehold han eventuelt aksepterer, og hvilken informasjon man trenger rundt forbeholdet for å kostnadsberegne forbeholdet. Så du kan selvfølgelig ta forbehold og ta den risken at tilbudet blir avvist, og du skal ikke da bli overrasket over at tilbudet blir avvist dersom du har tatt et, tatt et forbehold. Ja, tilbudet, hva skal tilbudet inneholde, og hvor mye skal du leve tilbud på, til å si? Mange konkurranser delt opp I delkontrakter. Det betyr at oppdragsgiveren, og ikke bare faktisk, bare ta et steg tilbake til regelverket også, hvis det på forskriftens del 3 I FOA, så det faktisk spesifikt beskrevet der at oppdragsgiver skal vurdere hvorvidt det aktuelt å dele opp kontrakten I delkontrakter. Og igjen så dette begrunnet med at man ønsker å gi små og mellomstore bedrifter en bedre anledning til å delta I konkurransen. Slik at oppdragsgiver skal altså ta en konkret vurdering av om det fordelaktig å dele opp, dele opp kontrakten I, I deler delkontrakter. Og I slike tilfeller så skal det stå spesifikt beskrevet I konkurransegrunnlaget hvordan, hvilke delkontrakter man kan levere tilbud på, og I hvilken grad du kan levere tilbud på flere eller bare en, for eksempel. Det også gjerne stilles også gjerne noen sånne minimumskrav. Da. Noen ganger så det kanskje, nå snakker vi også om selve ytelsen, nå snakker vi ikke om kvalifikasjonskraven, vi snakker om ytelsen, altså det som skal leveres. Da følger det ofte med en kravspesifikasjon med en minimumskrav, og en kravspesifikasjon den kan inneholde både minimumskrav, kan også inneholde det såkalte evalueringskrav. Slike minimumskrav eller skallkrav, de må være oppfylt. Hvis du ikke klarer å oppfylle minimumskravene, så kan oppdragsgiveren fort komme I den situasjonen at tilbudet ditt må avvises. Rett og slett fordi at to tilbud hvor det ene oppfyller målkravene, det andre oppfyller ikke målkravene, da I praksis ikke sammenlignbare. Det går fra å være epler og epler til epler og pærer. Og hvilken grad du må dokumentere kravene, det skal også være oppgitt I konkurransegrunnlaget, som sørger for at stilles målkrav og stilles det spesifikke dokumentasjonskrav, så må du sørge for at du har dokumentasjonen tilgjengelig. Hvis du ikke har det tilgjengelig, så må du skaffe dette til veie før du leverer tilbudet. Så har du, altså når du skriver tilbudet ditt, hva spør oppdragsgiveren? Har du forstått oppdragsgiveren? Se gjerne på tilbudet ditt som en eksamen eller jobbsøknad, for å si det sånn. Har du forstått hva oppdragsgiveren egentlig ute etter? Leverer du tilbud på det de ber om? Kan du oppfylle alle målkrav eller børkrav? Børkrav ikke noe eget begrep I forskriften som sådan, men anskaffelsesfaglig tradisjon, så bruker man gjerne børkrav som sånne evalueringskrav, hvor man evaluerer I forhold til tildelingskriteriene. Og tildelingskriterier, hvilke kriterier blir du evaluert på? Hvis du skårer det tildelingskriteriene og børkravene da, eventuelt, som gjør at du kan vinne konkurransen. Har du ikke svart på tildelingskriteriene skikkelig, så får du dårligere score, og så ergo så mister muligheten til å vinne konkurransen. Dette med besvarelse av kriterier og krav, det kommer vi ganske grundig tilbake til I morgen for dere som skal være med på kurs I morgen. Og så det dette med at hvis det noe som uklart, så må du kontakte oppdragsgiveren og stille spørsmål. Hvis du begynner å gjette, så det stor sjanse for at du gjetter feil, ganske enkelt.
oppdragsgivere lever kanskje i sin egen lille boble og har sine egne oppfatninger av ting. Og det er ikke alltid like flinke til å formidle behovet sitt til leverandørene. Og så må du da selvfølgelig svare så godt du kan da, innhold til det som står i konkurransegrunnlaget og anbudsdokumentene. Og for å snurre en forhold eller tro tilbake, dette med forbehold og avvik, det kan medføre at du blir avvist, så sørg for å unngå å forbeholde avvik. Og dette med alternativ tilbud, hva er, det må du for all del unngå, med mindre oppdragsgiveren har spesifikt angitt i konkurransegrunnlaget og kunngjøringen at de aksepterer såkalte alternative tilbud. Alternative tilbud og parallelle tilbud, det er to forskjellige ting. Alternative tilbud er en helt spesifikk, er noe helt spesifikt i anskaffelsesregelverket. Skal jeg nevne etterpå hva parallelle tilbud eventuelt er. Et alternativt tilbud er et tilbud på noe annet enn det oppdragsgiveren ber om. For eksempel så hadde KOFA en sak om det var en kommune som skulle bygge en ny ambulansestasjon. Og de hadde brukt en arkitekt eller en byggingeniør til å beskrive hvordan beskrive bygget, herunder blant annet takkonstruksjon. Da. Der stod det at takkonstruksjonen da skulle være bærbjelke, det skulle være glava-installasjon eller mineralullinstallasjon, dampsperre og så videre. Og da var det jo en leverandør som hadde tenkt at dette er jo gammeldags. Her har vi en mye bedre og enklere og billigere løsning. Vi tilbyr i stedet lettelementer fra masonitt. Fordi at de mente at dette var en vel så bra, og det oppfylte både krav til isolasjon og diverse. Oppdragsgiveren fant ut at nei, dette var et såkalt alternativt tilbud, fordi at her hadde man i tilbud på noe annet enn det oppdragsgiveren hadde bedt om. Så vær klar over dette med alternativt tilbud. Parallelle tilbud, derimot, det er noe annet. I Mercell så kan oppdragsgiveren åpne for at leverandørene kan levere såkalte parallelle tilbud. Og med parallelle tilbud så betyr det i praksis at du leverer tilbud på en løsning som oppfyller kravene. Kanskje du har et alternativ som er dyrt, men som du tenker det skårer vi høyere på tildelingskriteriene på kvalitet. Så et annet tilbud som er billigere, men som skårer dårligere på tildelingskriteriene. La oss si at du sitter og skal bygge hus, og så innhenter du kjøkkentilbud fra Norema og IKEA, så er det klart at dette er sannsynligvis to forskjellige kvalitetselementer, men det er anses da som parallelle tilbud. Så det er altså noe annet enn parallelle alternative tilbud. Tilbudsfristen, den er absolutt, den er ikke mulig å oversitte. Skal vi se, kommer til et spørsmål her. Hvem bærer risikoen om et krav, skulle også forutsetning er uklart og kan forstås på ulike måter, oppdragsgiver eller leverandør? Det er et veldig godt spørsmål. Det er oppdragsgiver som bærer risikoen for at kravet er tilstrekkelig klart formulert. Det står ikke spesifikt i regelverket, men på en måte i litteratur ellers, da, at enhver normalt forstandig leverandør skal forstå kravene likt. Så hvis kravet er formulert på en måte som gjør at du kan lese på to forskjellige måter, oppfatte krav på forstås på ulike måter, ja, så er det oppdragsgiveren som har det ansvaret om ansvaret å formulere kravet tilstrekkelig, forståelig. Så hvis du kommer i en situasjon hvor du leser et krav, og du tenker at dette kan, hvordan skal jeg tolke dette, så må du umiddelbart spørre oppdragsgiveren og spørre hvordan skal kravet forstås. Hvis du lurer på det, så er det sikkert sannsynligvis også noen andre leverandører som lurer på det samme. Så svaret er klart og konsist. Det er oppdragsgiveren som har ansvaret for at kravet er tilstrekkelig klart utformet. Ja. Ja, så skal vi videre den siste halvtimen til ESPD. ESPD er altså regulert i forskriften. Dette er også implementert gjennom dette håndhevelsesdirektivet fra EU. Og det er regulert i paragraf 17.1 i regelverket, at oppdragsgiveren skal fylle ut ESPD-skjema, og leverandørene skal svare på ESPD-skjema.
Og ESPD-skjema, det skal altså fungere som en såkalt midlertidig dokumentasjon, eller foreløpig dokumentasjon på at leverandøren oppfyller de kvalifikasjonskravene som er stilt, at det ikke foreligger grunn for avvisning, og at han oppfyller eventuelle utvelgelseskriterier. Utvelgelseskriteriene, det er altså de som brukes i totrinnsprosedyrer, som vi pratet om tidligere. Og videre da, så står det at oppdragsgiveren kan på et hvert tidspunkt i konkurransen be leverandørene levere alle eller deler av dokumentasjonsbevisene, dersom det er nødvendig for å sikre at konkurransen gjennomføres på en riktig måte. Og der er det mange oppdragsgivere som tøyer den streken litt langt og tenker at nei, jeg vil ha all dokumentasjonen sammen med tilbudet, fordi at jeg ønsker ikke å sitte og evaluere tilbud hvor jeg ikke føler meg sikker på at leverandøren er kvalifisert. Men det tøyer strikken såpass langt, det er altså egentlig ikke da i tråd med regelverkets hensikt. For hensikten bak dette ESPD-skjemaet er jo nettopp å redusere deltakelsesbyrden for leverandøren. Men her vil dere oppleve at oppdragsgiver oppfatter deg opptre forskjellig, rett og slett. Så bare les dokumentasjonskravene nøye i konkurransegrunnlaget. Står det spesifikt der at dokumentasjonen på kvalifikasjonskravene skal sendes inn sammen med tilbudet, ja, så gjør noe for all del det. Hvis det ikke står spesifikt, hvis det står i konkurransegrunnlaget at leverandøren skal fylle ut ESPD, og at oppdragsgiver vil etterspørre dokumentasjon fra valgt leverandør, ja, så skal du ikke sende inn dokumentasjon. Så les konkurransegrunnlaget nøye. Hvis det ikke står noe spesifikt, ja, så skal du til utgangspunkt i at regelverket sier at ESPD-skjema fungerer som foreløpig dokumentasjon. Her er det litt vanskelig å sitte som kursholder og gi en fasit, fordi innkjøper rundt omkring i Norge er jo ingen homogen masse, så man kan fort komme inn i en sånn situasjon som at han kameraten min sa det var greit. Jeg vil oppfordre dere, hvis du er i en tvilsituasjon, så ta kontakt med oppdragsgiveren og spør i hvilken grad du skal sende dokumentasjon eller ikke. Men les konkurransegrunnlaget nøye først da. Også et tema som mange innkjøpere synes er vanskelig å forholde seg til, fordi at reglene sier også videre at oppdragsgiveren kan ikke be om, skal vi se hvor det står igjen, jeg kan ta den siste setningen der først. Oppdragsgiveren kan ikke be om andre dokumentasjonsbevis enn det som følger av paragraf 7.2, 16.1 og 24.7. Det er altså spesifikt i regelverket hva oppdragsgiver kan be om. Men det er det som står på punkt 4. Oppdragsgiver kan ikke be leverandøren levere dokumentasjonsbevis dersom han tidligere har mottatt dem. Og det betyr i praksis at, la oss si du leverer tilbud til en kommune eller en stor virksomhet, la oss si NAV da, i januar. Og så leverer du skatt- og momsattest og full pakke. Og så leverer du et nytt tilbud til NAV i mars, hvor den gamle skatteattesten fremdeles er gyldig. Ja, så har NAV ikke lov til å be deg om å sende den samme dokumentasjonen en gang til. Så her kommer oppdragsgiveren ofte en litt sånn knipe for å finne en løsning som gjør at de kan lett finne tilbake til dokumentasjonen som leverandøren har sendt inn tidligere. Ja, det er vel i hovedsak det som går på ESPD. Hvis dere lurer på hva ESPD, denne firebokstavforkortelsen ESPD står for, så er det European Single Procurement Document. Altså et felles begrepp. Et av de første spørsmålene i ESPD-skjemaet som mange stusser over, det er dette her. Er leverandøren oppført på en offisiell liste over godkjente leverandører og sertifisering? Så er det slik at i Norge så har vi strengt tatt ingen sånn type offisielle lister over godkjente leverandører. Vi har jo disse Achilles og Celica og kvalifikasjonsordningene der, som på en måte fungerer på den måten, men i hovedsak så er dette svaret på dette spørsmålet nei. Vi skal se på ESPD-skjema etterpå og se hvordan dette ser ut.
Ja. Og ESPD-skjema består av forskjellige deler. I Marcel så det bare noen av disse delene som synlige, men hvis du googler ESPD og ser på EU-kommisjonens egne nettsider, så vil du se at skjemaet inneholder flere deler. Og del 1, det opplysninger om oppdragsgiver og konkurransen. Dette ligger jo allerede i Marcel, så det ikke en del av ESPD-skjemaet i Marcel. Del 2, opplysninger om leverandøren. Dette en seksjon du må fylle ut når du leverer tilbud. Og del A handler om opplysninger om leverandøren. Det trenger du ikke fylle ut, for det allerede registrert i portalen. Det samme gjelder seksjon B, opplysninger om leverandørens representanter. Men seksjon C og D, som gjelder støtte fra andre virksomheter, eller underleverandør som du ikke støtter deg på, det må fylles ut i portalen. Dette kommer jeg tilbake til nå straks. Der vet jeg det mange spørsmål. Og så har vi del 3, som går på avvisningsgrunner. I gamle dager, refererer gjerne til gamle dager, altså før 2017, så var det mange oppdragsgiver som brukte egenerklæring om vandel, hvor leverandørene måtte signere på tro og ære, og at de ikke drev med hvitvasking og sånne ting. Alle de tingene der, de nå implementert i ESPD-skjema. Og de ligger oppe på seksjon A, som gjelder straffeavvisningsgrunner, som gjelder straffedommer. Og så har vi seksjon B, som da gjelder skatt og moms. Mange oppdragsgivere lever fortsatt i den villfarelsen at skatteattest et kvalifikasjonskrav. Det det i henhold til ESPD-skjemaets inndeling ikke. Det derimot en avvisningsgrunn. Seksjon C, det ting som gjelder insolvens, interessekonflikter eller alvorlige feil i yrkesutøvelsen. Det en generell overskrift, men så inneholder den seksjon C også en hel del andre krav. Og så dette som går på seksjon D, som gjelder andre avvisningsgrunner som fastsatt i den nasjonale lovgivningen. Og her Norge litt strengere enn andre land, så vi skal se litt på det etterpå. Seksjon 4 går på kvalifikasjonskrav, altså egnethet, økonomisk og finansiell kapasitet, tekniske og faglige kvalifikasjoner og kvalitetssikrings- og miljøledelsessystemer. Og seksjon 5, utvelgelse av antall kvalifiserte leverandører. I en totrinnsprosedyre så har du her en avhukning, hvor du bekrefter at du oppfyller utvelgelseskriteriene, og så det et tekstfelt hvor du da skal fylle ut informasjon om utvelgelseskriteriene. Og seksjon 6, avsluttende erklæringer, bekreftet på tro og ære, og så videre. Ja, da skal jeg ta meg en liten sup med vann, og så skal vi gå inn i Marcel og demonstrere en konkurranse der. Ja. Nå vi inne i meg selv. Jeg håper at dere ser presentasjonen min. Det skal i hvert fall fungere sånn. Så hvis det noen som ikke ser meg selv i vinduet mitt, så må dere hyle ut i Q&A-en der. Jeg kan ta og blåse opp teksten litt, så blir det klarere. Jeg har, siden vi på direktsendt fjernsyn, så har jeg selvfølgelig forberedt meg litt. Jeg har laget en konkurranse som jeg har kalt for Demo ESPD, og den har jeg valgt å legge i favorittlista mi her. Jeg har den også på konkurranserlista mi. Og her kommer vi altså inn på første siden, før vi begynte å levere tilbud. Vi har sett på dommedagsklokken at det en dag og 25 minutter igjen til fristen går ut. Under detaljer så ser vi disse ESPD-delene da, opplysninger om leverandør, avvisningsgrunner, kvalifikasjonskrav. Her det ikke noe å fylle ut, og utfyllingen skjer jo ikke da før man har bekreftet at man ønsker å gi tilbud. Klikk på tilbud. Og så velger man jeg ønsker å tilby. Skal vi se. Første punktet, du må bekrefte at du leverer tilbud på grunn av dette organisasjonsnummeret.
Vi har lagt til denne boksen som heter kontrollere firmaopplysninger, fordi at det var veldig mange leverandører som ikke fikk levert tilbud. De satt helt 2 minutter før fristen, og så fikk ikke levert tilbud, fordi at de hadde ikke oppgitt firmastørrelsen. Så for å unngå den slip-upen der, så har vi lagt på denne boksen her, hvor du kan kontrollere firmaopplysningen og fylle ut firmastørrelsen. Ja, så vi her da i ESBL-skjemaets gloriøse helhet, holdt jeg på å si. Skjema del 1, del 2, opplysninger om leverandør. Og så gjerne henlede oppmerksomheten til dette grønne infofeltet her, hvor vi også har lagt inn veiledere og guider til dette med ESBL-skjema. Og første spørsmålet. Opplysninger om leverandøren. Leverandøren registrert på en offisiell liste av godkjente leverandører? Som hovedregel skal du huke opp på nei der. Fordi at det altså finnes ikke noe i Norge en sånn offisiell liste da, over godkjente leverandører. På spørsmålet om du i stand til å levere skatte- og momsattest, så skal du svare ja. Og så det et felt som går igjen på veldig mange steder. Hvis den relevante dokumentasjonen tilgjengelig i elektronisk form, angi følgende. Og følgende, det betyr da her URL-en, altså nettadressen til der hvor oppdragsgiver kan hente den inn. Og så det mange som synes at disse tekstene veldig klønete og kålete og vanskelig å forstå. Dette jo tekst som gjelder for ESBD-skjema i alle KGV-portaler, så det skal i prinsippet være samme tekst. Dette også felles europeiske teksten. Og så har vi disse spørsmålene her, som jeg vet mange stusser på. Opplysninger om deltakelse i konsortium, opplysninger om underleverandør som man støtter seg på, og opplysninger om underleverandør man ikke støtter seg på. Vi skal ta hvert spørsmål separat. Opplysninger om deltakelse i konsortium. Hva et konsortium? Et konsortium det en sammenslutning av leverandører, altså gruppe med leverandører, som deltar i konkurransen sammen. Og da mener vi det at hver leverandør i dette konsortiet de har hver sine spesifikke oppgaver, og hver leverandør er på sin side forpliktet til å levere sin spesifikke del av kontrakten. Dette i motsetning til underleverandør, hvor et konsortium så hver leverandør forpliktet til å levere sin del av kontrakten. Og hvis man deltar i et konsortium, så må man for det første så må man huke av på ja her, og så må du angi late som at jeg leverer tilbud på vegne av en gruppe, så jeg må her angi mitt firmaets rolle i konsortiet eller gruppen. Og så må jeg også angi navnet og så invitere alle de andre deltakerne i konsortiet til å fylle ut ESBD-skjemaet her. Du må også legge til de andre leverandørene i konsortiet, og når du har gjort det, så må de også fylle ut sitt ESBT-skjema i denne konkurransen. Og ved å huke på ja, her kan man da skrive sjekt leder. Når man legger til en leverandør, det kan også nevne før vi går videre, hvis du legger til en leverandør på ett av spørsmålene, så kan du ikke legge til den samme leverandøren på et annet spørsmål. Altså en leverandør kan kun inviteres på ett av disse tre spørsmålene. Så jeg kan også kun invitere, så hvis jeg legger til en leverandør her da, leverandør A, så kan jeg ikke invitere leverandør A også som en underleverandør som jeg støtter meg på. Så altså samme leverandør kan kun inviteres på ett sted. Så jeg begynner med å klikke på legge til. Nå jeg litt spent på om demoportalen min fungerer som man skal, for det ikke alltid den gjør det, særlig ikke når jeg holder kurs. I rullegardinen her så velger du da virksomhetens leverandørregister. Hvis du har deltatt i konkurransen sammen med en leverandør tidligere, så kan det godt tenkes at denne leverandøren ligger i ditt leverandørregister.
I så fall så vil du liste opp alle de leverandørene du har i leverandørregisteret ditt her. Vi snakker om ditt firmas leverandørregister. Du kan også klikke på legge til ny, og da må du registrere informasjon om firmaet her. Her ser vi en sånne looper på orgnummer og firmanavn. Det betyr at her kan du søke i Brønnøysundregisteret. Kan du bare ta et helt tilfeldig firma og søke og se om jeg får noe treff. Der har demoportalen min ikke alltid henger med. Nei, det gjorde den ikke i dag. Det kan faktisk skyldes oppløsningen på skjermen min. Skal vi se. Skal jeg teste en gang til. Nei, i dag vil den ikke. Nei. Uansett så skal dere få opp en dialogboks hvor dere kan huke av og velge firma. Da vil systemet fylle ut orgnummer, firmanavn, adresse og poststed og så videre. Fornavn og etternavn på kontaktpersonen må du legge inn. Sammen med e-postadressen og telefonnummeret til kontaktpersonen. Sånn. Og så kan du ha huket av her på legge til i leverandørregister, slik at du kan søke opp dette firma senere. Når jeg nå klikker på legge til her, og så klikker jeg på OK, så vil du se her at det står avventer validering av Marcel. Det betyr i praksis at den informasjonen du la inn om firmaet, det må valideres manuelt av gutta og jentene på support hos oss. De vil da sjekke i Brønnøysundregister, sjekke om firmaet ligger inne der, det er riktig kontaktperson og så videre. De kan også sjekke om Ola Olsen i Marcel Norge ligger inne i Marcels leverandørregister fra før. Og i så fall så blir velkommende linket opp på konkurransen, og så blir sendt en invitasjon til Ola Olsen. Og Ola Olsen vil da motta en invitasjon på e-post med beskjed om at han er invitert til å fylle ut ESPD-skjema i Marcel. Og da må han logge seg inn i Marcel og fylle ut ESPD-skjema. Det som er viktig for deg som leverandør å vite er at du får ikke levert tilbudet før alle de du har invitert har fylt ut ESPD-skjema. Så hvis du oppdager 5 minutter før fristen går ut at Ola Olsen ikke har fylt ut ESPD-skjemaet sitt, så har du rett og slett et problem. Da må du enten hive deg på telefonen og be en levere det fort som svint, eller så må du bruke X-en og fjerne leverandøren fra konkurransen. Det vil stå klart og tydelig her i status at vedkommende har fylt ut og besvart ESPD-skjemaet. Så følg med på den der underveis i tilbudsfasen. Nå skal jeg bare ta bort han her igjen, og så vi skal ikke bruke samme firma senere. Så det er altså konsortium, og sammen med at de andre leverandørene i gruppen også må fylle ut ESPD-skjema, så må dere også sørge for å ha en samarbeidsavtale, signert samarbeidsavtale, som alle leverandørene har signert på og fylt ut. Det er ganske viktig. Og så neste spørsmål. Opplysning om underleverandør som leverandøren støtter deg på. Hva betyr det i praksis? Det betyr at, som jeg nevnte tidligere i sted, med spørsmålet om vi kunne bruke underleverandører hvis du ikke oppfylte kvalifikasjonskrav, så er det nettopp det dette spørsmålet dreier seg om. Hvis det er kvalifikasjonskrav eller dokumentasjonskrav i konkurransen som ditt firma ikke klarer å oppfylle, for eksempel at dere ikke har de 3 referanseoppdragene som er etterspurt, eller dere har ikke det kvalitetssystemet som er etterspurt, ja, så kan du benytte en underleverandør som stiller sin kapasitet til rådighet for at du kan gjennomføre kontrakten. Og da må du bruke samme prosedyren her, klikke på ja, og invitere underleverandøren til å fylle ut ESPD-skjema. Samme prosedyren som jeg viste dere i stand. Spørsmål under. Opplysninger om underleverandør som leverandøren ikke støtter seg på. Hvilke situasjoner er det? Jo, det kan være situasjoner hvor
du som firma oppfyller alle de kvalifikasjonskravene som er oppstilt, men at du allikevel har tenkt å benytte en underleverandør for å utføre visse deler av kontrakten. Og et oppfølgingsspørsmål mange kommer med da ja, hva egentlig en underleverandør? Det transportøren vår? Det en underleverandør? Eller produsenten av duppedingsene som vi har tenkt å selge, det en underleverandør? Ja, dette et spørsmål som, igjen, det litt vanskelig å svare helt 100% konkret på, fordi at det varierer avhenger av hvorvidt dette en underleverandør du har tenkt å støtte deg på for å gjennomføre denne konkrete kontrakten. Dersom du bruker Bring eller Posten til å sende produkter, hvis du har det som standardprosedyre, ja, så kanskje ikke Bring en underleverandør som du støtter deg på, som du ikke støtter deg på. Det på en måte en strategisk samarbeidspart, men ikke nødvendigvis en underleverandør som du har inngått avtale med for å oppfylle denne enkelte kontrakten. Det imidlertid noen avskygninger, holdt jeg på å si, noen ting som gjør at det heller ikke noe fasitsvar, og det kan være i tilfellet hvor oppdragsgiveren har bedt om dokumentasjon. La oss si at det du opptrer som grossist, du sender produkter, bruker en transportør til å transportere produktene ut til kunden. Dersom kunden har bedt om dokumentasjon på miljøledelse i transportleddet, ja, da må du sørge for å innhente dokumentasjon på Posten eller Bring sitt miljøledelsesystem. For det dokumentasjon som du som leverandør ikke nødvendigvis innehar. Så i et sånt tilfelle, det stilles et sånt type dokumentasjonskrav, så må du oppgi underleverandøren oppgi Posten som en underleverandør. Slik at Posten da må besvare ESPD-skjema i konkurransen. Det kunne også vært et annet tilfelle. Det var Forsvaret som skulle kjøpe rammeavtale på strikkeprodukter. Og de krevde da dokumentasjon på produsentens kvalitetsledelsesystem, dersom produsenten var en annen enn leverandøren. Ja, da må du sørge for at du har dokumentasjon på produsentens kvalitetssystem. Det da i så fall en leverandør som du må oppgi som underleverandør, og du må da også oppgi sende dokumentasjon på den type kvalifikasjonskrav. Så igjen, det vanskelig å gi noen konkret fasit. Du må lese konkurransegrunnlaget nøye, og så må du spørre oppdragsgiveren i tilfellet hvor du usikker. Jeg vet at mange sikkert skulle ønske at jeg kunne komme med en fasit, men det kan jeg ikke, og det tør jeg ganske enkelt heller ikke. Legg også spesifikt merke til at dersom oppdragsgiveren spesifikt har bedt om at underleverandøren, uavhengig av hvilken rolle underleverandøren har, at underleverandøren skal fylle ut ESPD-skjema, så må du svare ja og sørge for at disse også leverer sitt ESPD-skjema, og du må også invitere de leverandørene til å fylle ut ESPD-skjema. Så det noen sånne avveininger man må gjøre med hensyn til disse tre spørsmålene her. Det konsortium? Konsortium skiller seg fra underleverandør ved at et konsortium, der har man hver gruppedeltaker står ansvarlig for å levere sin leveranse. Men benytter du derimot en underleverandør, ja, så det du som ansvarlig for at underleverandøren leverer sin del av kontrakten. Hvis Posten til stadigvæk eller Bring til stadigvæk forsinket med leveransen, ja, så det deg som leverandør kunden kommer å peke på når de klager på leveringstiden. Så det var den del her av skjema. Neste del, jeg må huske på bare å svare på nei her, sånn, så blir det krøll. Neste del avvisningsgrunnene. Og her fasiten. Her kan egentlig komme en fasit. Hva skal jeg svare her? Svaret skal være nei på alt sammen. Svar nei på alle avvisningsgrunnene. Og her gjelder det altså hvorvidt man har deltatt i kriminell organisasjon, korrupsjon, bedrageri, terror, straffbare handlinger,
i forbindelse med terroraktivitet, det finansiering av terrorisme og så videre. Men legg merke til at teksten sier jo at leverandøren selv, eller en person som medlem av leverandørens administrasjons ledelse- og kontrollorgan, eller har kompetanse til å representere eller kontrollere, treffe beslutninger i slike organer, etc. Vi snakker ikke om Lars på lagret her, vi snakker om personer som sitter i ledelsen og har kompetanse eller kan representere selskapet i forskjellige typer beslutninger. Så altså snakk om personer som sitter i en, har en form for ledelse, ledelsesposisjon. Hvis man kommer i en situasjon, for eksempel når jeg snakker om korrupsjon. La oss si at du driver et firma hvor du har folk i land hvor dette med korrupsjon kanskje litt mer utbredt enn her i Norge, og det viser seg at vedkommende har blitt dømt. Ja, så kan det komme en situasjon at du er nødt til å svare ja, og da må du oppgi dato for domsavsigelse, grunn for domfellelse, hvem som ble dømt, hvorvidt avvisningsperiodens, om det er angitt en avvisningsperiodens varighet i dommen, og hvorvidt man har gjennomført tiltak for å rette opp da, såkalt self-cleaning, som heter på utenlandsk. Det er ikke nødvendigvis slik at du automatisk er avvist fra konkurransen hvis du har svart ja, så fremt du har fylt ut skjema, fylt ut informasjonen her. Oppdragsgiver har vurdert slik at ja, her har leverandøren tilstrekkelig integritet til å være vår fremtidige kontraktspart. Så man må også fylle ut feltene her. Så utover det så er fasiten nei på alt. Det samme gjelder skatt og moms som vi pratet om i stad. Har du restanse på skatt og moms, ja, så kan du huka på ja, og så må du angi da beløpets størrelse og litt informasjon her. Og så har vi dette med insolvens, interessekonflikt eller alvorlige feil. Brudd på bestemmelser om miljø, sosiale forhold, arbeidsforhold, etc. Igjen, fasiten her nei. Vi går ikke gjennom alle spørsmålene i detalj, for vi ser at vi begynner å nærme oss slutten her. Det siste spørsmålet, som mange stusser litt over, rent nasjonale avvisningsgrunner. Her er det sånn merkelige tegn også, sier jeg. Dette er på demoportalen, så her er det systemet håndterer ikke EUA, tydeligvis. Men her er det slik at de norske reglene er litt strengere enn de europeiske reglene. Fordi at, som vi så lenger opp her, så står det her at leverandørens person, ved rettskraftig dom, står det her. Så i europeisk sammenheng så er det rettskraftig dom som gjelder for avvisningsgrunn. Mens i Norge så er det litt strengere, for her sier vi at dersom vedkommende har blitt ilagt et forenklet forelegg, så medfører det også avvisningsplikt. Og disse norske nasjonale avvisningsreglene, de står for det første i forskriften under paragraf 24.2 og her sånn. De står også da i, de skal også stå oppgitt i konkurransegrunnlaget. Så her er også svaret nei, hvorvidt noen i ditt firma, ja, hvorvidt de nasjonale reglene ligger i grunn for avvisning av firmaet ditt. Ja, spørsmålet overfor her også. Grovt uriktige opplysninger. Har leverandøren gitt grovt uriktige opplysninger og så videre med hensyn til utfylling av skjema? Så her bekrefter du på en måte på tro her at nei, jeg har ikke gitt grovt uriktige opplysninger, som det heter. Neste. Da kommer vi over på kvalifikasjonskravene og hvilke kvalifikasjonskrav du treffer i skjemaets del 4. Det avhenger helt av hvilke kvalifikasjonskrav innkjøperen av har aktivert i sitt ESBD-skjema. Og som hovedregel så er det ikke muligheter for å laste opp dokumenter på kvalifikasjonskravene. Hvis du opplever at du kan laste opp dokumenter på kvalifikasjonskravene i meg selv, så skyldes det at oppdragsgiveren har aktivert såkalt egendefinerte kvalifikasjonskrav i portalen. Vi anbefaler normalt å ikke gjøre det, men det er noen oppdragsgiver som gjør det allikevel. Men igjen så må du svare ja, for eksempel at du er registrert i firma Brønnøysundregisteret, ja. Og så spør systemet, er opplysningen mulig for oppdragsgiver innhentet kostnadsfritt?
Hukker du opp på ja, så må du angi URL og nettadresse og noen type koder for å komme inn og få tilgang til disse dokumentene. Det kan jo for eksempel være, du registrert i Startbank for eksempel, så kan du hukke opp på ja, og så kan du legge inn URL-en da. Videre så det på økonomisk og finansiell kapasitet, beskrivelsefelt. Noen av spørsmålene må du huke av ja eller nei. Andre spørsmål så det ikke ja eller nei, det bare tekstfelt. Og andre spørsmål igjen så det felter som du må fylle ut, enten med verdi, dator, fritekst og så videre. Og akkurat når det gjelder dette med referanseoppdrag, så kan du fylle ut her, og du kan også bruke plusstegnet borte til høyre her for å legge inn flere referanseoppdrag. Ja. Så igjen, hvilke kvalifikasjonskrav du møter i ESPD-skjemas del 4, det avhenger som sagt av hvilke kvalifikasjonskrav som oppdragsgiveren har aktivert i skjema. Oppdragsgiveren har en, tror jeg, 26 forskjellige krav man kan huke på. Noen gjør den tabben at de huker opp alle, sånn for sikkerhets skyld, og da blir det jo sykt mye du skal svare på. Andre litt flinkere og aktiverer kun de kravene som høyst relevante. Igjen, i henhold til dette proporsjonalitetsprinsippet. Hvis konkurransen ikke inneholder ESPD-krav, altså vanlig kvalifikasjonskrav, ja, da kommer du til et sånt steg som dette her, som heter bare kvalifikasjonskrav. Og i slike tilfeller så vil du ha muligheten til å huke på ja eller nei, om du kvalifisert. Du har også mulighet til å laste opp dokumentasjon. Ja, det var ESPD-skjema sånn i grove trekk. Vi begynner å nærme oss slutten her nå. Det har ikke kommet noen store spørsmål som man kan se. Noen som har noen spørsmål knyttet til ESPD-skjema, sånn avslutningsvis, så kan vi ta de på slutten. Eller kan jeg jo igjen gjerne henvise til disse veilederne og guidene. Jeg kan gjerne også henvise til andre guider. Den tekst support-ikonen som vi har her på, den blie fyren med headset. Bare nevne det. Dere har gratis support. Det bare ringe supporttelefonen vår. Ved å klikke på support-ikonet, så kommer det altså hit. Du kan søke, du kan se på veiledning og guider som oppdragsgiver, som leverandør. Har du lyst til å se hvilke veiledninger og guider innkjøperen har, så kan du se på de. Du kan også se på de som da på leverandør. Kan du bla her, og du kan også søke. Så jeg anbefaler at du ser over de guidene og veilederne hvis det noe du står fast på. Skal vi se. Jeg har kommet til et spørsmål her, ikke knyttet til ESPD, men hvor vil spørsmål og svar legges ut? Jo, det et godt spørsmål faktisk. For det første, når innkjøperen legger ut informasjon med spørsmål og svar, så vil du få en e-post med varsel om at nå har oppdragsgiveren lagt ut informasjon i konkurransen. Du får en e-post i mailen din, og i e-posten din så det en link. Klikker på linken, så kommer du inn på meldingen i Marcel. Så du får e-postvarsling. Bare så sjekk e-posten din. Men utover det, så vil all kommunikasjon med innkjøperen foregå i kommunikasjonsfaden på konkurransen, inne på den enkelte konkurransen. Så hvis du skal stille et spørsmål, så navigerer du deg til kommunikasjon inne på konkurransen. Klikk på ny melding. Skriver meldingen her. Du trenger ikke velge mottaker. Skriver emne og meldingen her. Trykker på send. Da går det et varsel til innkjøperen om at nå har han Torstein i testbedrift. Han har sendt et spørsmål. Og oppdragsgiveren må da ta stilling til hvorvidt dette informasjon som skal legges ut som tilleggsinformasjon. Og i så fall så blir det tilgjengelig også på denne kommunikasjonsfanen. Da vil det være en ny meny her borte ved siden av kommunikasjon til høyre her, så vil det stå tilleggsinformasjon. Samt at du vil få e-post, og du vil også se på statussiden at det kommer en boks her hvor det står tilleggsinformasjon. Så det skal være ganske klart og tydelig at her har oppdragsgiveren lagt ut ny informasjon.
Et spørsmål om vi var tilgjengelig en demo hvor vi også kan teste ut. Nei, det gjør egentlig ikke det. Fordi at for å kunne teste sånn som dette her, så er man avhengig av å ha en konkurranse å teste på. Og som leverandør så får man ikke opprettet en ny konkurranse. Sånn at det er vanskelig å på en måte lage en testkonkurranse som folk kan sitte og leke og se på. Så svaret på det vel egentlig nei. Ikke fordi at vi ikke vil, men fordi at det praktisk veldig vanskelig å få til på noe særlig god måte. Skal vi se. Kan alle anbud besvares med meg selv, eller kan oppdragsgiver sette et krav om et spesifikt KGV skal brukes? Igjen, veldig godt spørsmål. Hvilket KGV du skal levere tilbud gjennom, det kommer an på hvilket KGV-system innkjøperen bruker. Så når innkjøperen bruker KGV, hvis innkjøperen kjøper lisenser fra meg selv for å gjennomføre konkurranse i meg selv KGV, ja, så må du levere tilbud gjennom meg selv. Hvis innkjøperen bruker EU-supply, ja, så må du levere tilbud gjennom EU-supply, og hvis tilbud bruker Visma, så må du levere tilbud gjennom Visma. Så det vil stå klart og tydelig i, for det første vil det stå i kunngjøring på Doffin. Der vil du også finne en link til KGV-systemet, men det skal også stå i konkurransegrunnlaget. Så du må altså bruke det KGV-verktøy som innkjøperen bruker. Når det er sagt, så har jo meg selv for et par år siden kjøpt opp EU-supply, som EU-supply-plattformen er nå også inne under meg selv paraplyen. Og vi jobber på spreng. Vi har snart 100 utviklere som sitter og jobber på spreng med forskjellige ting. Og en av de tingene som vi jobber med er at vi lager en plattform hvor du kan levere tilbud til både Marcel og EU-supply. Men det ligger litt frem i tiden, så det vil du eventuelt få vite om senere. Skal vi se. Blar igjennom spørsmålene her nå. Jeg tror vi ikke har fått noen nye spørsmål. Nei. Jeg tror jeg har fått besvart de spørsmålene som ligger i Q&A-en her. Og da har vi også passert klokken 12. Hvis dere har noen andre spørsmål, så kan dere gjerne tygge på, og dere skal delta på kurs i morgen, så tygg gjerne på det til i morgen, og så kan dere stille spørsmål der. Det blir også der muligheter å stille spørsmål og svar. Sånn at vi åpner for en dialog for å få avklart ting dere lurer på. Men da skal jeg ikke holde på dere noe særlig lenger. Takk for kurset i dag. Også for dere som blir med i morgen, så jeg tror ganske mange av dere faktisk, så prates vi jo da. For dere som ikke skal være med på kurs i morgen, så ønsker dere lykke til i anbudsverden. Og er det noe dere lurer på i meg selv, så ikke nøl med å ta kontakt med support hos oss. Vi hjelper deg på så godt de kan. Så da runder vi av. Takk for i dag, og så ses vi i morgen da, for dere som skal være med i morgen.